Stortingets møte er lovlig satt, og følgende vararepresentanter har tatt sete. For Akershus fylke, Are Helseth. For Hedmark fylke, Randi Krokstad og Hege Jensen. For Rogaland fylke, Marie Jones Brekke. Og for Sogn og Fjordane fylke, Gunhild Berge Stang. Fra den innkalte vararepresentant for Østfold fylke, Wenche Olsen, foreligger søknad om fritak for å møte i Stortinget i tiden fra og med 17. november til og med 19. november under representanten Svein Roald Hansens permisjon av velferdsgrunner. Denne søknad foreslås behandlet straks og innvilget, og det anses vedtatt. Andre vararepresentant for Østfold fylke, Fredrik Bjørnebekk, foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden. Det anses også vedtatt. Fredrik Bjørnebekk er til stede og vil ta sete. Det foreligger to permisjonssøknader. Fra Fremskrittspartiets stortingsgruppe om sykepermisjon for representanten Mazyar Keshvari fra og med 17. november og inntil videre. Fra Fremskrittspartiets stortingsgruppe om permisjon for representanten Jørund Rytman i tiden fra og med 17. november og til og med 19. november for å delta i møte i EFTA-parlamentarikerkomiteen i Brussel. Disse søknadene foreslås behandlet straks og innvilget, og det anses vedtatt. Vararepresentantene for Buskerud fylke Tone Heimdal Brattås og for Oslo Peter N. Myhre foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden. Det anses også vedtatt. Tone Heimdal og Peter N. Myhre er til stede og vil ta sete. Representanten Karin Andersen vil fremsette et representantforslag. Karin Andersen. President, på vegne av stortingsrepresentanten Torgeir Knag Fylkesnes og meg selv vil jeg sette fram et representantforslag om nødvendige regelendringer og tiltak for å sikre flere minoritetsspråklige formell utdanning og arbeid raskt. Og forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til representantenes orientering før vi starter dagsorden, så vil presidenten opplyse om at som et resultat av gårsdagens lovbehandling, så vil Stortingets møte torsdag 19. november starte til vanlig tid klokka 10. Det er for så vidt ingen overraskelse. Men deretter blir det pause, og møtet vil bli satt igjen klokka 15.30 for andregangsbehandling, altså 72 timer etter, av endringene i utlendingelovgivningen, samt votering over dette. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 16. Sak 1 er innstilling fra valgkomiteen om valg av nytt medlem til Kringkastingsrådet. Det er innstilling 41S for 2015-2016. Ingen har bedt om ordet. Saken er ferdigbehandlet. Sak 2 er interpellasjon fra representanten Olemic Thommessen til statsministeren. FNs bærekraftmål ble vedtatt 25. september. Bærekraftmålene stiller enda høyere krav til FNs medlemsland enn det tusenårsmålene gjorde for 15 år siden. Den norske regjeringen ønsket mer forpliktende formuleringer knyttet til menneskerettigheter og godt styresett. Dette kom ikke med, men målene sier at man skal fremme effektive og ansvarlige institusjoner på alle nivåer. Stortinget er den viktigste arenaen for politikkutvikling i vårt land. Bærekraftmålene peker frem mot 2030 og må forankres i de politiske partienes langsiktige arbeid. For Stortingets arbeid internasjonalt vil det også utvilsomt være en fordel dersom vi i stor grad kan enes om målsettingene og innsatsen for å nå dem. Hvilken rolle tenker statsministeren at Stortinget kan spille i det videre arbeidet med bærekraftmålene, og hvilket samarbeid med Stortinget vil hun legge opp til? Og første taler er interpellanten, representanten Olemic Thommessen. Thommessen, vær så god. President,
Denne debatten om FNs bærekraftsmål skjer mot et dystert mediebilde, der helgens grusomme angrep i Paris og flyktningesituasjonen i Europa dominerer. Terrorhandlingene i Paris er ikke bare et spørsmål om et sjokk, sinne og sorg. Det er også en kraftig påminnelse om hvordan kollektive frustrasjoner reiser seg i en verden som har blitt mindre, og hvordan religiøse forskjeller, kulturelle motsetninger, forskjeller i økonomisk utvikling, endrede maktforhold nasjonen imellom, og ikke minst mange steder sviktende politiske styresett, skaper konflikter som i sin konsekvens griper direkte inn i vår lokale hverdag. I dette bildet utfordres vi som politikere. Ikke bare når det gjelder diskusjonen om den løpende politikkens innhold, men også i spørsmålet om våre egne arbeidsformer er gode nok. Ikke minst i internasjonal politikk, der vi ser behov for å finne frem til samarbeidsformer og nye politiske grep som kan sette verdenssamfunnet bedre i stand til å løse menneskehetens felles utfordringer. Klimaspørsmålet er et godt eksempel på dette. Midt i en problemorientert mediehverdag er det imidlertid viktig å løfte frem de positive utviklingstrekkene, som også er en del av helheten. Arbeidet med FNs tusenårsmål har gitt resultater. Flere får utdanning, ikke minst jenter, barnedødeligheten har sunket, og flere får viktige vaksiner, for å nevne noe. Suksessen med tusenårsmålene ga et godt utgangspunkt for å arbeide med det vi nå benevner som bærekraftsmålene. Det er historisk når alle land har sluttet seg til et felles program med tydelige målsettinger. Dette er i seg selv svært løfterikt. Et program som bærekraftsmålene vil ha betydelig politisk tyngdekraft. Det vil sette en felles agenda i verden frem til 2030. Det vil bidra til å utvikle møteplasser for politisk utvikling, og det vil være grunnlag for felles forskning og statistikk, og vi vil utvikle parametre som kan fortelle oss noe om hva som er nå-situasjonen og hvilke resultater vi oppnår underveis. Målene er mange, og utfordringene store. 17 hovedmål og 169 delmål omfatter et vidt spekter, og det vil være en utfordring i arbeidet å holde oppmerksomheten over tid for hvert enkelt. Utryddelse av fattigdom, matsikkerhet for alle, utdanning for alle, likestilling mellom kjønnene, klimaspørsmålet, ivareta og gjenoppbygge jordas økosystemer. Alt dette er bare stikkord for oppgavene vi nå skal ta fatt på. Utfordringen til oss alle nå er å gå inn i dette med pågangsmot og endringsvilje, og se hvilke muligheter vi fra hver vår post har til å bidra. Dette gjelder selvsagt regjeringen, men det gjelder også Stortinget. Mitt anliggende i denne debatten er å rette oppmerksomheten på hvordan vi jobber, om forankring av politikken i egne rekker, og om vi bruker den interparlamentariske arenaen optimalt. Skal vi lykkes, er det for det første nødvendig at våre politiske partier går grundig inn i arbeidet. Bærekraftsmålene må ikke bli nok en sak som lever og dør i takt med medieoppmerksomheten. Jeg mener at våre internasjonale forpliktelser tilsier at harmonisering, altså den løpende harmoniseringen med bærekraftsmålene, må være et politisk mål i seg selv. Bærekraftsmålene må være en del av vår egen politiske agenda. Vi kan ikke kreve av andre det vi selv ikke vil bestrebe oss på å oppnå. Det betyr at partiene må innarbeide bærekraftsmålene i sitt arbeid med å skape politikk, det være seg i programprosesser eller i det politiske arbeidet i folkevalgte organer. Det parlamentariske arbeidet er også en god kanal til det sivile samfunn, som også må trekkes med i dette arbeidet. En grunnleggende forskjell mellom tusenårsmålene og bærekraftsmålene er at mens tusenårsmålene fremstod som et hjelpeprogram som en gruppe rike land ble enige om å gjennomføre, er bærekraftsmålene mer av en felles programerklæring forhandlet frem og gitt aktiv tilslutning til fra alle verdens land. Dette betyr at vi er i samme båt, at ingen er perfekte, men at noen trenger mer hjelp enn andre.
Det betyr at alle land, uansett velferdsnivå, må gå inn i de problemstillingene bærekraftsmålene reiser. Og jeg mener dette er en viktig erkjennelse og påminnelse om at bærekraftsmålene også hører hjemme i den norske innenrikspolitiske debatten frem mot 2030. En god, kvalifisert debatt om virkemidler og tempo er sunt så lenge målene ligger fast. Det gir politikken dynamikk og sakene fremdrift. For et velferdssamfunn som vårt blir nok likevel vårt internasjonale engasjement det viktigste bidraget. Som utøver av landets utenriks- og bistandspolitikk vil selvsagt regjeringen her spille den sentrale rollen. Imidlertid tror jeg også det vil være fruktbart å se nærmere på hvilken rolle Stortingets delegasjoner kan spille. For et lite land som vårt har en stor grad av konsensus om utenrikspolitikken vært en styrke. Det gir også et godt utgangspunkt for å bruke våre delegasjoner mer aktivt. Kanskje er det eksempelvis noen bærekraftsmål Norge ønsker å tillegge mer vekt enn andre, eller kanskje er det områder vi ønsker å legge mer arbeid i, rett og slett fordi vi har mer å bidra med. Norge har eksempelvis en god historie når det gjelder utdanning av jenter eller vaksinasjonsprogrammer. Burde vi være tydeligere og bedre samordnet i våre internasjonale strategier i arbeidet med dette? Og kan vårt bidrag som parlamentarikere styrkes? Også arbeidet i de internasjonale partigruppene er i denne sammenheng interessant. Felles utvikling av politikk og felles forståelse av de problemstillingene som etter hvert vil reise seg, vil også være viktig for vår felles evne til å lose resultater i land, ofte i svært krevende internasjonale arenaer. Erfaringene med klimaforhandlingene er eksempel å grunne over i denne sammenheng. Under forhandlingene om bærekraftsmålene jobbet Norge for tydeligere formuleringer under mål 16 om godt styresett. Vi kom ikke helt i havn, og vi mener selvsagt fortsatt at demokrati og godt styresett er en forutsetning for å lykkes i det lange løp. Stortinget har særlig engasjert seg i dette temaet når det gjelder demokratiutvikling i Østeuropa. I disse dager har vi eksempelvis besøk av en delegasjon ukrainske parlamentarikere. Dette er en del av et utvekslingsprogram de nordiske landene har felles, og som bygger opp under det reformarbeidet Europarådet nå er i gang med i den ukrainske nasjonalforsamlingen. Her har de nordiske og etter hvert baltiske landenes nasjonalforsamlinger koordinert sin innsats, og jeg vil si med godt resultat. Kanskje er dette noe vi burde gjøre mer av. I denne sammenheng er også helheten som utgjøres av OSSE-delegasjonen, NATOs parlamentariske forsamling og Europarådets delegasjon, en viktig sammenheng. Gjennom felles påvirkning i den bredden som det interparlamentariske samarbeidet åpner for, kan vi bidra til modning av standpunkter og erkjennelse av nødvendigheten av demokratiske reformer. Når nå det praktiske arbeidet med bærekraftsmålene kommer i gang, tror jeg også et styrket nordisk samarbeid vil være fruktbart. Her kan arbeidet i Nordisk råd og de nordiske partigruppene spille en god rolle. Dels kan dette dreie seg om koordinering av innsats i andre deler av verden, slik parlamentene nå går foran og gjør. Men det kan også dreie seg om hvordan vi velger å forholde oss til det løpende arbeidet som nå skal iverksettes nasjonalt. I arbeidet med bærekraftsmålene er det mye som ikke ligger fast enda. Og gjennom en felles nordisk tilnærming vil vi eksempelvis kunne ha betydelig innflytelse på spørsmål om utvikling av parametere, forholdet mellom kvalitative og kvantitative metoder, statistikkspørsmål og så videre. Spørsmålet for eksempel om hva det betyr å være fattig, vil antagelig være en problemstilling som gir forskjellige svar, avhengig om vi er i Afrika eller i de nordiske landene. Dette er et tema som jeg mener bør ha en nordisk og kanskje også en europeisk overbygning. President, verdenssituasjonen vi nå står overfor krever at vi står sammen for å løse de store utfordringene internasjonalt og i eget land. Hvis Norge skal oppfylle bærekraftsmålene nasjonalt, så vel som internasjonalt, trengs en bredt forankret debatt. Stortinget både kan og bør legge til rette for en slik debatt, hvor regjering, storting og såvel som det frie organisasjonslivet og andre aktører sammen kan finne frem til de beste løsningene. Takk. Neste taler er statsminister Erna Solberg.
Statsminister Solberg, vær så god. President, jeg vil takke stortingspresidenten for anledningen til å orientere Stortinget om de nylig vedtatte bærekraftsmålene. FNs toppmøtes enighet om de nye bærekraftsmålene og den nye globale utviklingsagendaen med navn 2030-agendaen, vedtatt 25. september, var faktisk historisk, og det var det på flere måter. For første gang har medlemslandene i FN forhandlet frem felles mål som angår alle land og alle folk. Og for første gang har vi fått en universell agenda. En felles visjon for verden i 2030. Dette innebærer at de nylig vedtatte bærekraftsmålene også gjelder for Norge. Og vi ser nå på hvordan dette skal følges opp i vår egen nasjon. Så jeg vil først og fremst nå omtale de internasjonale dimensjonene av bærekraftsmålene. Bærekraftsmålene angir de viktigste felles utfordringene som verden står samlet overfor. Den overordnede målsetningen er å utrydde ekstrem fattigdom gjennom bærekraftig utvikling. Prinsippet «leave no one behind» er nytt og står sentralt. Og det handler altså om å skape vekst, velstand og et verdig liv for alle, også for de mest sårbare menneskene. Det handler om å fremme fundamentale menneskerettigheter. Og samtidig skal altså klodens bæreevne respekteres og miljø og klima beskyttes. Dette er meget ambisiøse mål. Mens verdens ledere var på et FN-toppmøte enige om at det var oppnåelige mål. Når vi har sett hvor mye som vi allerede har oppnådd med tusenårsmålene de siste 15 årene, så det er en inspirasjon. Men nå skal altså kampen mot fattigdom fullføres de neste 15 årene. Vi er den første generasjonen som har mulighet til å utrydde ekstrem fattigdom. Og vi er trolig den siste generasjonen som kommer å avverge katastrofale klimaendringer. Dette er derfor ikke bare en agenda for bistand, det er en agenda for global, bærekraftig utvikling. Bærekraftsmålene stiller høyere krav til medlemslandene, og det stiller nye krav til samarbeid. For globalt utviklingssamarbeid innebærer målene viktige endringer i rammebetingelsene. Tusenårsmålene ble utformet ikke av medlemslandene, men av FN. For å mobilisere bistand og for å bekjempe fattigdom i utviklingslandene. Bærekraftsmålene på sin side er forhandlet av medlemslandene med utgangspunkt i Rio-prosessen og gjelder for alle land. Og målene forener alle de tre dimensjonene i bærekraftig utvikling. Miljøbevaring, økonomisk vekst og sosiale hensyn. Og med dette så har verden fått en samlet agenda. Den angir felles globale utfordringer som vi må håndtere på en bærekraftig utvikling. Bærekraftsmålene er dermed også blitt mye mer omfattende enn tusenårsmålene. Og jeg innrømmer at noen av oss synes kanskje det ble vel omfattende for å kunne følges opp helt konkret. 17 mål, 169 delmål som dekker en veldig bred agenda. Hovedansvaret for fattigdomsutryddelse og bærekraftig utvikling er lagt på landene selv. Nasjonale myndigheter skal både ta eierskap og lederskap. Landene selv må sørge for gode politiske prioriteringer og stabile rammebetingelser for vekst og investering. Konferansen Finansiering for utvikling i Etiopia i juli, hvor Norge spilte en viktig rolle, var klar på at det er behov for økt nasjonal ressursmobilisering og skatteinngang. Men bistand vil fremdeles være viktig for de minst utviklede landene og for sårbare stater. Og det er dessverre et økende behov for humanitær nødhjelp. Bærekraftsmålene bringer i tillegg en helt ny dimensjon i forhold til Rio- og tusenårsmålene. Det dreier seg om en veldig viktig nyvinning, nemlig mål 16 om effektive og ansvarlige institusjoner. Dette var en av Norges fremste prioriteringer i FN-forhandlingene. Mål 16 handler i realiteten om godt styresett, om demokrati og menneskerettigheter. Og selv om disse begrepene ikke er direkte nevnt, er innholdet godt dekket. Både i målene og i den politiske erklæringen som danner rammen rundt dem. Mål 16 tar til orde for å redusere vold,
fremme rettsstat og rettsvesen, redusere korrupsjon og kriminalitet, sikre deltakelse i beslutninger og beskytte fundamentale friheter. Og jeg mener altså at det er oppmuntrende at vi har fått alle FNs medlemsland til å enes om dette som har vært på de mest sensitive spørsmålene i mange diskusjoner. Etter min mening så er mål 16 et verktøy som også er i hendene på nasjonalforsamlinger, på organisasjoner, på næringslivsaktører og på politikere gjennom deres respektive arbeid med å følge opp bærekraftsmålene. Det er gjennom mål 16-formuleringene man faktisk har institusjonalisert muligheten til påvirkning fra alle overfor landets myndigheter. Respekten for menneskerettighetene er, sammen med klima, miljø og likestilling, viktige tverrgående hensyn i den utviklingspolitikken som Norge fører. Vi vil bidra til menneskerettigheter. Vi vil bidra til styresett og til stabilitet. Alt blir integrert i en bred og helhetlig oppfølging av bærekraftsmålene. Vi vil også bidra til at målene fremmer markedsøkonomi, vekst og jobbskaping, så vel som miljø og klima. Klimatoppmøtet i Paris må vise veien til en verden hvor temperaturstigningen holdes under 2 grader. Dette danner forutsetning for å lykkes med de øvrige målene. Så ser selvsagt regjeringen det som helt sentralt at bærekraftsmålene viderefører tusenårsmålene og fokuset på fattigdom, helse, utdanning og likestilling. Og flyktningekrisen viser hvor viktig det er at vi lykkes med 2030-agendaen. Vi må møte de prekære humanitære utfordringene, samtidig bidra til forebygging og motstandskraft i fattige land. Dersom vi ikke tar fatt i de grunnleggende årsakene til konflikt, nød og naturressurser, vil menneskene fortsette å forlate sine hjem på leting etter en bedre fremtid. Vi må bidra til å bekjempe fattigdom og sykdom, beskytte miljø og naturressurser, og begrense klimaendringene som undergraver matsikkerhet og livsgrunnlaget for mange sårbare samfunn. Bistanden vil ha en komplementær rolle, ikke minst som katalysator for investeringer og næringslivets engasjement. Men partnerskap med privat sektor vil være avgjørende for å lykkes, ikke minst når det gjelder vekst og jobbskaping. Fra regjeringens side skal vi følge opp bærekraftsmålene gjennom politisk dialog og samarbeid, både bilateralt og multilateralt, så vel som vår egen nasjonale oppfølging. Det internasjonale arbeidet vil foregå på ulike spor, men med en helhetlig tilnærming i tråd med FN-toppmøtets erklæring. Det finnes nemlig ingen plan B, det finnes ingen planet B. Alle land er i samme båt og må bidra i fellesskapet. Stortinget kan støtte opp under denne agendaen i sitt arbeid internasjonalt innen alle temaer som Stortinget jobber med. Gjennom kontakter med folkevalgte og myndigheter i andre land kan Stortinget dele erfaringer om norsk styresett, om demokratisk deltakelse, om partnerskap med privat sektor og sivilt samfunn. Om hvordan man sørger for å få med seg og skape tillit i et samfunn. Engasjementet fra de folkevalgte vil være avgjørende for at 2030-agendaen skal kunne gjennomføres. Og regjeringen ønsker å ha en dialog med Stortinget om oppfølgingen av 2030-agendaen. Det vil vi gjøre på flere måter, men blant annet vil vi ta dette opp gjennom budsjettbehandlingene og budsjettdokumentene i årene som kommer. Jeg ønsker meg hjertelig velkommen en debatt rundt bærekraftsmålene. Jeg mener en sånn debatt bare kan styrke oss og gjøre oss mer skjerpet for å finne de gode løsningene. Vi vet at Norge ligger langt fremme på mange områder, og regjeringen arbeider allerede intensivt med fremtidsrettede reformer, omstilling, som kan sørge for at vi klarer å ligge langt foran også fremover. Og så vet vi at vi har noe å bringe til bordet, hvis vi klarer å gjøre det på en ydmyk og åpen holdning overfor andre land, om hvordan vi klarer å løfte i fellesskap i et samfunn. Vi vet at Stortinget gjennom samhandlingen med internasjonale organer og parlamentarikerforsamling kan bidra til å styrke ikke minst alt det som ligger under mål 16, nemlig å få fungerende styresett til å bli bedre i mange land.
Til grunn for bærekraftsmålene ligger FNs mest omfattende konsultasjonsprosess noensinne. Millioner av stemmer fra sivilsamfunnet verden over er blitt hørt. Vi har hatt dialog med sivilsamfunnets organisasjoner, og jeg håper at vi skal klare i oppfølgingen å sørge for at fortsatt millioner av menneskers stemmer blir hørt. Neste taler er interpellanten, representanten Olemic Thommessen, som nå har en taletid på inntil 3 minutter. Thommessen, vær så god. President, jeg vil gjerne takke statsministeren for en god gjennomgang både av bærekraftsmålenes innhold, men ikke minst av deres sammenheng i det store bildet i forhold til livet videre på planeten vår. Det er avgjørende at vi klarer å forankre dette arbeidet inn i det politiske, og da tenker jeg det partipolitiske arbeidet. Fordi bærekraftsmålene er så bredt anlagt at de kan fort bare bli en festformulering, en klisjé uten innhold, og da mister det sin, skal vi si, internasjonale kraft hvis det allikevel bare kryper inn i den nasjonale agendaen uten å ha, skal vi si, en felles konsekvens. Jeg hørte også statsministerens invitasjon til at Stortinget kan delta i dette arbeidet. Og ettersom jeg er et praktisk menneske, så vil jeg gjerne konkretisere det litt videre. Når stortingsrepresentanter er med på internasjonale konferanser, det kan dreie seg om likestilling, det kan dreie seg om vaksinering, det kan dreie seg om forskjellige ting, er det utrolig viktig at vi har et godt samarbeid med de fagstatsrådene som er involvert. Det er selvfølgelig konstitusjonelle grenser for hvilke roller vi har. Men jeg vil jo mene at vi i et lite land, og med så høy konsensus som vi har i mange av disse spørsmålene, må kunne utnytte den fordelen dette representerer, i at vi snakker med samme stemme, og at vi drar i samme retning, når vi er på disse internasjonale møteplassene, som det snarere vil bli flere av enn færre av. Jeg tenker også at det nordiske samarbeidet er viktig i denne sammenheng. Mange av våre delegasjoner har et godt nordisk samarbeid der på de arenaene hvor de jobber, og det mener vi gir resultater. Sammen har vi en større slagkraft, og vi har et større gjennomslag for de synspunktene vi representerer, og det tenker vi også er et område som bør utvikles videre. Så er det ikke noen tvil om at det området hvor vi som nasjonalforsamling kanskje har den største legitimiteten, det dreier seg om styresett. Det er det området som, ja, nær sagt, er vårt anliggende. Det er vi som er arenaen for styresettet, så å si. Og jeg tenker at vi samlet jobber videre med det, med klare retningslinjer. Ikke minst i samarbeid med de bestrebelsene regjeringen gjør gjennom EØS-avtalen og på andre måter ute i verden. Og neste taler er statsminister Erna Solberg, som også har en taletid på inntil 3 minutter. Statsminister Solberg, vær så god. President, jeg er helt enig med stortingspresidenten i at Stortinget har en rolle, og jeg mener at de parlamentariske forsamlingene har en rolle. På samme måte som jeg mener at både OSSE og Europarådsdelegasjonen vår hadde en stor og viktig rolle på 90-tallet, knyttet til den demokratiseringsprosessen som dessverre i noen land, som noen medlemmer av Europarådet og OSSE, skjedde ved å bygge institusjoner og desentralisere makt, så er vi egentlig på det nivået høyere oppe nå. Og snakke om hvordan bygger vi strukturer som er bærekraftige i land på demokratisk side. Og så er kanskje ikke demokrati alltid det man får ut med demokratisk spørsmål om flerpartisvalg, men man kan likevel snakke om det som ligger i mål nummer 16 om rettsstat, rettsstatsprinsipper, godt styresett, åpenhet, altså transparens,
arbeidet mot korrupsjon er sannsynligvis noe av det viktigste man kan gjøre i mange land for å skape utvikling. Det er korrupsjon som ødelegger mange steder for landets egen evne til å løfte seg og bruke ressursene på en god måte. På en måte har jo Norge jobbet med dette helt uavhengig av det når vi har jobbet med olje for utvikling, når vi har jobbet med kompetanseoverføring om hvordan vi har styresett knyttet til å forvalte naturressurser som vi har utviklet. Men selv om vi har samarbeidet med mange land, så er ikke det alle land som har klart å spre inntektene etter at de har fått kontroll over nasjonale ressurser av det ut til folket. Jeg ser altså antikorrupsjon, transparens, det at folk må betale skatt, og skattesystemet må fungere. Demokratisk kontroll over militære styrker. Som leder av NATO-delegasjonen i forrige periode her på Stortinget, så var det et av de temaene jeg tok opp, ikke minst etter den arabiske våren. Behovet for å snakke om hvordan skal parlamentet klare å kontrollere de demokratiske styrkene. Etter det som skjedde i Egypt, så vil man kanskje si at vi ikke helt klarte å få i gang det arbeidet, men det er fortsatt viktige ting å gjøre. Så er det viktig å jobbe med at dette ikke bare blir festforestilling. Og derfor så er jo det å ha målbare statistikk, oppfølging, alt det kjedelige kontrollarbeidet viktig. Og la meg dele med Stortinget en erfaring som jeg har hatt med å jobbe med tusenårsmålene. Vi var og besøkte Rwanda. Det er det landet som har hatt størst nedgang i barne- og mødredødeligheten over kortest periode, altså sånn i moderne tid. Og hva var det de fortalte oss de gjorde? Jo, hvert barn som døde, hver mor som døde under fødsel, ble det skrevet en egen rapport på og sendt inn til helsemyndigheten, og så ble det laget læringspunkter. Ja, det var som det skulle være for et målstyringsprogram i den norske statsforvaltningen. Men det klarte de altså i et av verdens fattigste land. Det er mulig å gjøre sånne ting, og resultatene er synbare når man gjør det. De talere som nå får ordet har en taletid på inntil 5 minutter, og neste taler er representanten Åsmund Aukrust, og deretter Sylvi Graham. Aukrust, vær så god. President, la meg først takke representanten Olemic Thommessen for å ha reist en veldig god og viktig interpellasjon. For verdens parlamenter verden over er nødt til å ta opp nettopp disse spørsmålene. Hvordan skal vårt land arbeide for å nå de gode bærekraftmålene? Hva har de å si for oss? Hvordan må vi endre oss? Både her hjemme i Norge og vår innsats i verden. President, vi lever i en krevende tid. Det er mange spørsmål som har preget den politiske dagsorden. Denne høsten har flyktningesituasjonen preget dagsorden her i Norge og i resten av Europa. Og i helga så vi brutale terroraksjoner som tok nær 200 liv i Beirut og Paris. Vi må gjøre mer for å møte denne brutale ondskapen. Vi må møte det med sikkerhetspolitikk, med etterretning og politi. Det må møtes med forebyggende arbeid for å hindre at folk radikaliseres i Norge og Europa. Men det kanskje aller viktigste vi må gjøre, det er å få en verden i mer stabilitet. Vi må sikre bedre sikkerhet gjennom å nå FNs bærekraftsmål. Bedre fordeling av verdens ressurser, kamp mot fattigdom, utdanning til alle, det å løse klimakrisa, det er kanskje det aller viktigste vi kan gjøre for å forhindre at ekstreme grupper slår rot. President, og da er jeg bekymret for at alle de akutte krisene vi ser i verden skal ta fokuset bort fra det som er de egentlig akutte krisene, men som er der hele tiden. For det er klart at når 1 milliard mennesker lever i sult, så er det en akutt krise for de, både for dem og for verden, selv om det ikke oppleves sånn hver eneste dag. Klimakrisa, det er en helt akutt krise som verden gjennom flere år ikke har klart å møte. Derfor så kan ikke svaret fra Norge og Europa være at vi skal gjøre mindre med det som er de store globale utfordringene, fordi vi har utfordringer her hjemme. Nettopp derfor er jo bærekraftsmålene så viktig, for de rammer inn det som er våre felles forpliktelser. President, jeg hørte statsministeren holde gode innlegg på vegne av Norge da hun var i New York i høst. Derfor så var jeg jo overrasket da regjeringen foreslo så store kutt i vår internasjonale bistand kun få uker etter. Vi har gjort det vi nettopp ikke burde gjøre.
Kutte til det som er de globale utfordringene, fordi vi har utfordringer her hjemme. Og det er klart store kutt i regnskog, til fornybar energi, til fredsarbeid, det vil svekke vår innsats, vår mulighet til å nå bærekraftsmålene. Både statsministeren og interpellanten tok opp godt styresett. Jeg er helt enig i at her kan Stortinget spille en viktig rolle. Det kan også sivilsamfunn. Sivilsamfunn har en viktig rolle for å sikre godt styresett. Og sivilsamfunnet har hatt mye å si for norsk utenrikspolitikk. Tenk hva fagbevegelsens innsats og kirkas innsats i Sør-Afrika hadde å si for Norges innsats mot apartheid i Sør-Afrika. Eller hva norsk folkehjelp har hatt å si for vår innsats i Sør-Sudan. Det er klart sivilsamfunn har en viktig rolle. Jeg mener at det er problematisk de store kuttene som sivilsamfunn har foreslått. Jeg vil også peke på, vi må jo ha en arena og gode arenaer, globale arenaer for å nå bærekraftsmålene. Da er jo FN det aller viktigste. Og det er klart, når FN ber innstendig verden ikke om å kutte, så er det jo et veldig problem at sånn som Norge kutter til kanskje den viktigste FN-organisasjonen, nemlig UNDP. Det er dårlig, og det er problematisk fordi det er reelle kutt, men det er også et fryktelig dårlig signal, for det er klart vi har utfordringer her hjemme i Norge, men vi er nå fortsatt et av verdens mest privilegierte land. Når vi ser oss nødt til å kutte, hvilke andre land i verden er det vi ikke kan mene kan gjøre akkurat det samme. President, en av oppgavene vi som Storting har, det må være å gjøre bærekraftsmålene godt bedre kjent. Vi må få befolkningen i Norge til å få bærekraftsmålene til å bli en del av sine. I Drammen kommune så vi hvordan de jobbet veldig systematisk med FNs tusenårsmål. De jobbet inn mot barnehagen og mot skolen. Og vi så at i undersøkelse i Norge så var tusenårsmålene ganske dårlig kjent, men i Drammen kommune så var det 25% som visste om de. Unger tok med seg den kunnskapen de hadde lært i barnehagen og på skolen hjem. Vi bør også diskutere hvordan vi kan gjøre bærekraftsmålene bedre kjent i Norge. President, til slutt. Bærekraftsmålene skal gjelde like mye for alle land. De har like mye å si for Norge som de har for Nigeria. Og hva skal de ha å si for oss? Hvordan må vi strekke oss for å nå bærekraftsmålene her hjemme? Jeg mener at her er det aller viktigste hva vi kan gjøre for å redusere våre klimautslipp. Vi skal bli et lavutslippssamfunn. Det høres ut som en måte enkel ting å si, men sannheten er at det er en fryktelig, vanskelig og stor ambisjon. Skal vi bli et lavutslippssamfunn i 2050, så må vi bli et ganske annet samfunn enn det vi er i dag, og her må Stortinget samle seg om en mer offensiv klimapolitikk, både for å nå egne mål, men også for å være med og nå FNs bærekraftsmål. Neste taler er representanten Sylvi Graham, deretter Marit Arnstad. Graham, vær så god. Takk, president. Først vil jeg takke Stortingets president Thomassen for å ha reist denne interpellasjonen. Jeg tror det er viktig at vi kommer i gang med å diskutere hvordan vi skal tenke på disse nye bærekraftsmålene i årene som kommer. For dette er et sett med mål som maner verdenssamfunnet til en global dugnad for å takle utfordringer som fattigdom, sult, utdanning, klimaendringer, korrupsjon, krig og konflikt. FNs 8000-årsmål som ble vedtatt i 2000 har vært en suksess. Målene har mobilisert til felles innsats mot fattigdom og for utvikling. Og tidsfristen for tusenårsmålene renner altså ut i slutten av året, og nå overtar de nye bærekraftsmålene og staker ut en ny ambassadøs kurs for verdens utvikling for de neste 15 år, og de er viktige. For verden står overfor enorme utfordringer som bare kan løses i fellesskap. Tusenårsmålene viser oss viktigheten, viste oss at verdenssamfunnet trekker i samme retning er viktig, mot felles mål, i stedet for at hvert land lager hver sin utviklingsplan, for sammen kan vi oppnå så mye mer. Bærekraftsmålene er langt mer omfattende. For eksempel fokuserer man fortsatt på fattigdomsbekjempelse og setter helse, utdanning og likestilling for kvinner i sentrum. Men bærekraft er også nå integrert med nye mål på blant annet klima, energi og miljø- og ressursforvaltning. I tillegg så er menneskerettighetene kommet inn, og vi har fått mål og delmål for både rettsstat og friheter. Da utenriksminister Børge Brende for godt over et år siden tok initiativ til en ny melding til Stortinget om menneskerettighetene, ble den hilst velkommen av de fleste.
Og da komiteen avga sin innstilling, så sa vi blant annet at melding 10/2014-15 er et godt utgangspunkt for å styrke menneskerettigheter og demokrati i den norske utenriks- og utviklingspolitikken. Meldingen bærer preg av at det har vært en bred prosess i forkant med mange gode og relevante innspill fra ulike aktører, ikke minst fra sivilsamfunnet. Og ikke overraskende mente da den samlet komité at menneskerettighetene må få en sentral plass i FNs bærekrafts- og utviklingsmål fra 2015. Og det ble understreket viktigheten av at de nye bærekraftsmålene sikrer reduksjon av ulikheter. For hovedparolen for bærekraftsmålene er jo prinsippet «alle skal med, no one will be left behind». Jeg har forventninger til de nye bærekraftsmålene. Og de viktigste norske prioriteringene er kommet med. Og vi må innstille oss på å forholde oss helt annerledes til de nye bærekraftsmålene enn vi gjorde til tusenårsmålene. For disse angår oss på en annen måte. Vi har kommet langt i Norge. Men også her har vi en jobb å gjøre. Vi har kompetanse og ressurser til å bistå andre land med å nå målene, og vår fremtidige trygghet handler mye om tilstanden i andre land. Og ved å hjelpe andre til å nå målene, trygger vi også vår egen fremtid. Men det er fornuftig med en dose ydmykhet også her, for Norge kan selv bli flinkere i mangt. Vi er ikke uten utfordringer innen likestilling, utdanning, klima, miljø og helse, eller menneskerettigheter for den delen, eller rettigheter for funksjonshemmede. Når det gjelder å hjelpe fattige land, vil tradisjonelle bistandsmidler fortsatt være viktig. Ikke minst for de fattigste landene, og Norge er i bistandstoppen globalt når man regner bistand per innbygger. Vi gir rundt regnet 1 krone per 100 kroner i nasjonalbudsjettet i utviklingshjelp. Og vi må fortsette å oppfordre andre rike land til å sette til side minst 0,7% av BNI til utvikling. For finansiering av bærekraftig utvikling må komme fra et bredt spekter av kilder, både nasjonale og internasjonale, offentlige og private, og vi må sikre at disse brukes på en mest mulig, best og effektiv måte. Det blir en utfordring å følge opp og rapportere på så mange mål, særlig for utviklingsland med lav kapasitet, som åpenbart mangler både data og statistikk, og det internasjonale samfunnet må se hvordan man kan bidra i så måte. Det er klart at 17 mål og 169 delmål er mer omfattende enn tusenårsmålene var. Men derfor er det også så viktig at vi bredt diskuterer hvordan vi skal ta i tur med dette arbeidet her i Norge. Og det er derfor også det er så bra at interpellanten har løftet debatten opp på bordene våre allerede nå. Jeg tror han har helt rett i at vi trenger et bredt anlagt arbeid inn mot dette her. Nordisk råd, nordiske partigruppene, i alle sammenhenger en felles tilnærming, det mener jeg må være den riktige veien å gå, og jeg mener at vi er godt i gang ved at interpellanten har startet oss på denne måten her i dag. Neste taler er representanten Marit Arnstad, deretter Ola Elvestuen. Arnstad, vær så god. President, bærekraftsmålene som ble vedtatt 25. september er ambisiøse. Og mange av dem så ønsker jo Norge også enda mer ambisiøse formuleringer enn det som det faktisk ble, blant annet når det er alt styresett og godt styresett. Men det er ikke noe tvil om at det kommer til å kreve en stor innsats å kunne få verdenssamfunnet å nå de her målene. Fra hvert enkelt land som har forpliktet seg, og fra de internasjonale organisasjonene, og kanskje er det riktig at agendaen ble litt for bred. Litt bredere enn det den ideelt burde ha vært når det gjelder spørsmålet om den videre oppfølgingen. Hvert enkelt av de 17 målene er stor. Å utrydde all fattigdom, utrydde sult, sikre og fremme god helse for alle. Alle spørsmålene, alle de 17 målene kommer til å kreve høy prioritering både i det internasjonale arbeidet og målrettet bistand og målrettet oppfølging i hvert enkelt land. Jeg har lyst til å peke på et par av målene som Senterpartiet har vært svært opptatt av over mange år. Det ene er jo at nødvendigheten av å sikre at flest mulig mennesker får dekket sine grunnleggende behov. Det må ha den høyeste prioriteten både internasjonalt, men også i vår bistandspolitikk. Å bruke mer ressurser på å gi mennesker sikker tilgang på vatten og mat. Og det er et viktig tema som jeg tror ikke alle kommer til å være enige om.
Men det ikke sikkert vi alle opp kommer til å være enige om hvordan du når det målet. Verken internasjonalt eller nasjonalt. Et annet mål som også er svært viktig, er jo, og kanskje grunnleggende i forhold til alle de andre målene etter min mening, og det er jo at du skal oppnå full likestilling mellom kjønn og myndiggjør kvinner og jenter over hele verden. Det er i hele tatt vanskelig å se for seg en bærekraftig vekst på andre områder uten at du tar hele samfunnets kompetanse, arbeid og skaperkraft i bruk, og da er målet om å sikre veitunga rett til utdanning at du bestemmer over sin egen liv svært, svært viktig. Det er interessant at interpellanten reiser en debatt om hvordan dette kan føles opp også i Stortingets arbeid. Og jeg tror at det legger mange muligheter for Stortinget til å se på hvordan de jobber når det gjelder dette spørsmålet. Men allikevel så er det også sånn at oppfølgingen av disse målene, både internasjonalt og nasjonalt, er et spørsmål om politiske prioriteringer. Og det må vi erkjenne at vi, selv om vi kan stå sammen om svært mange av målene, så kommer vi til å ha forskjellige meninger om hvordan målene skal oppnås. Det er jo der de politiske brytningene ligger. Hvordan du oppnår best mulig matsikkerhet, globalt og nasjonalt, er ikke nødvendigvis konfliktfritt. Og det er ikke sikkert at vi gjennom Stortingets delegasjoner kommer til å ha akkurat ens oppfatning av hvordan det skal skje. Derfor så er det også viktig for meg at enhver samordning eller forsøk på å ha noen felles oppfatning fra Stortingets side ikke må oppheve det faktum at Stortinget er summen av de politiske partiene. Vi skal passe oss for en avpolitisering av viktige tema. Det kan er en fare for at det kan bli resultatet dersom det er sånn at du skal prøve å strebe etter ens holdninger, blant annet i Stortingets delegasjoner på denne type spørsmål. Derfor så tror jeg det kan for en del spørsmål bli vanskelig. Arbeidet i Stortinget foregår gjennom partiene og som sum av partiene sine standpunkt og partiene sitt samarbeid. Og jeg vil advare hvis det skulle ligge noe form for egen stortingspolitikk via Stortingets egne organ og administrasjon, når sånt finnes ikke utenom partiene. Det eksisterer ikke. Det som eksisterer er de partienes arbeid, standpunkt, samarbeid og også den utenrikspolitiske linja som først og fremst legges fra regjeringens side i etter å ha rådført seg med Stortingets organ. Jeg tror vi står overfor mange interessante debatter, både i Stortinget og kanskje også gjennom stortingsdelegasjoner internasjonalt. Jeg tror også vi kan dele erfaringer ut fra eget ståsted. Ikke minst er det viktig når det gjelder sivilsamfunn og styresett. Jeg tror hele spørsmålet om den økonomiske oppfølgingen og budsjettoppfølgingen blir veldig viktig. Og jeg tror også at samhandlingen med fagstatsråder i internasjonale fora kan også være en mulighet som ligger der som kan utnyttes bedre. Men jeg tror vi skal erkjenne at den viktigste oppfølgingen er det er summen av partipolitikken, og Stortinget er summen av partiene som sitter. Neste taler er representanten Ola Elvestuen, deretter Heikki Eidsvoll Holmås. Elvestuen, vær så god. Ja, president, jeg vil først også takke stortingspresidenten for interpellasjonen. Jeg tror det er viktig og riktig at vi har denne debatten så tidlig etter at tusenårsmålene er vedtatt, nettopp for å bevisstgjøre vår egen rolle, og også komme i gang med det arbeidet som må gjøres. Og så er det klart, hva er Stortingets viktigste rolle? Det er jo den oppgaven vi har som landets høyeste politiske myndighet. Det er selvfølgelig alle de føringene vi gir, både ved lovgivning på andre måter til regjering. De budsjettene vi vedtar er den viktigste oppgaven vi har. Og der må vi ha, nå har vi en felles forpliktelse gjennom en internasjonal avtale om felles internasjonale målsettinger. Men så er jeg enig med også interpellanten at vi må også se på hvordan vi jobber i tillegg til den helt opplagte ansvaret som vi har som nasjonalforsamling. At vi kan se på om vi kan jobbe bedre i de internasjonale fora vi også sitter som enkeltmedlemmer, og se på også hvordan vi kan være med og skape også et bredere engasjement gjennom den arbeidsformen også vi har. Så president, tusenårsmålene har vist at denne type målsettinger
internasjonalt vedtatt, som fremstår som veldig ambisiøse når de vedtas, allikevel har en enorm betydning og har hatt en enorm betydning. Tusenårsmålene har gitt en effekt, enten det er i forhold til å halvere andelen mennesker uten tilgang til sikkert drikkevann, det er å halvere ekstrem fattigdom. Og jeg er ikke sikker på når dette ble vedtatt, at man egentlig hadde tro på at det var mulig å oppnå i løpet av 15 år. Så den egen dynamikken som denne type målsetting setter, er viktig. Og mange av målene som er i denne enheten, er jo en oppfølging av de tusenårsmålene, med enda større, høyere ambisjoner fram mot 2030. Og det er klart at altså, hvis man kan se for seg en verden der du kan utrydde fattigdom, så er det et enormt steg i verdens og menneskehetens historie som vi klarer å åpne. Men president, det som jo er noe helt grunnleggende annerledes i disse målsetningene, er jo fokus på bærekraft. Og der har vi ingen alternativ. Vi må ha en bærekraftig utvikling for å kunne bygge åpne, frie og gode samfunn fremover i tid. Og det er mange målsetninger, enten det er bærekraftig energi for alle, det er bærekraftig vekst, det er byer som er bærekraftig, bærekraftig forbruk og produksjon, samtidig som vi må handle umiddelbart for å stoppe klimaendringer og trygge artsmangfoldet. Dette er ambisiøse mål som også krever tiltak i Norge. Vi må følge opp også dette. Vi må jobbe med de virkemidlene vi har internasjonalt. Selvfølgelig er det bistand, men innenfor handel, samarbeid med andre land, også innenfor de internasjonale organisasjonene som vi ønsker å tilslutte oss, for eksempel med våre egne klimamål inn mot EU, hvor vi skal redusere våre egne utslipp med 40% i løpet av 15 år. Og da, president, da teller hvert år. Vi må ha sterk vilje hvert år, hvert budsjett, for å ha noe mulighet til å nå de målene. Men president, jeg tror også at det er viktig at vi ikke bare tenker på nasjonalforsamlingen og den nasjonale. For som jeg nevnte, en av målsetningene er også å ha bærekraftige byer og lokalsamfunn. Over 50% av verdens befolkning bor i dag i byer. Og det er klart at de samarbeidskonstellasjonene som også er på tvers mellom byer internasjonalt, er viktig. Og norske byer kan ta en lederrolle på det. Oslo er en internasjonalt ledende miljøby, og har anerkjennelse for det, spesielt innenfor det store nettverket innenfor C40. Og det er viktig at vi som nasjonalforsamling både anerkjenner den betydningen de har, og også bygger opp under og støtter opp under den posisjonen. For vi skal ikke undervurdere betydningen av eksempelets makt. Det er noen som må vise hvordan du kan etablere disse bærekraftige byene, og det gir en effekt også internasjonalt. Og så, president, helt til slutt. Jeg har snakket mye om menneskerettigheter og gode styresett. Det er viktig å huske på at vi har liberale demokratier, godt styresett, er også den viktigste tiltaket vi har for å bekjempe klimaendringer og oppnå alle de andre målsetningene som vi har i bærekraftsmålene. Takk. Neste taler er representanten Heikki Eidsvoll Holmås. Holmås, vær så god. President, det er et svært løft at verden har fått på plass og klart å enes om de bærekraftsmålene som vi har fått på plass. Og Norge har ytt en betydelig innsats, både forrige regjering og denne regjeringen, for å bidra konstruktivt i prosessen. Og jeg vil bare trekke linjene tilbake til de tusenårsmålene som vi har hatt, og evalueringen av de. Og en av de klareste evalueringene er at der verden har klart å samle seg om tydelige og konkrete mål som det er mulig å måle, så er det også der den største innsatsen har kommet fra verden. Enten det er
enten det har vært fra land sin innsats gjennom bistand eller på andre måter, eller det har vært knyttet opp mot folk som Bill Gates eller andre som har vært villige til å spytte inn penger. Mer ulne mål av typen få på plass rettferdige internasjonale handelsavtaler, de er også vanskeligere å klare å mobilisere veldig tydelig til enn de målene som er tydelige og konkrete. Og derfor så vil jeg gripe fatt i to konkrete mål som der Norge har hatt en rolle i å frembringe de. Det ene er mål nummer 7 som heter Affordable and Clean Energy for All. Fordi Norge og utenriksminister Børge Brende har vært i front internasjonalt for å sikre at verden vedtok at vi skulle ha bærekraftig energitilgang for alle som et eget globalt bærekraftsmål. Norge mente at det var viktig å få på plass et sånt mål for å sikre at verden prioriterer penger og innsats til akkurat dette. Det er godt over 2 milliarder mennesker i verden som lager mat over røykfulle ovner eller bål, og det fører til store helseskader, så vel som avskogning. Det er 1,3 milliarder mennesker som ikke har tilgang til strøm. Målsetningen med å få inn et sånt mål har jo vært å klare å mobilisere verden til å investere mer penger i fornybar energi til alle. Det regjeringen har gjort etter først å ha vært med på å kjempe inn et sånt mål, det er å redusere bevilgningen til fornybar energi med 80% over de 2 siste årene. Og president, hvordan i all verden kan vi forvente at resten av verdens ledere skal prioritere fornybar energitilgang til fattige land i verden, når ikke engang vi som har hatt en lederrolle i den kampen er villige til å løfte, men tvert imot kutter, og det er like før klimatoppmøtet, der nettopp økt innsats for de fattigste landene sin energitilgang og fornybar energitilgang står helt sentralt. Det er det ene spørsmålet som jeg mener det er riktig at statsministeren svarer på. Det andre spørsmålet, eller det andre bærekraftsmålet som jeg synes at er gledelig at vi har fått inn, for det var ikke inne i de første sonderingene og første debattene knyttet opp mot bærekraftsmålet, det er det målet som heter mål nummer 10, som heter Reduced Inequality Within and Among Countries. Altså med andre ord, redusert ulikhet. Og jeg mener at det er en av de tingene som vi har oppnådd der vi har tatt debatten videre fra en snever fattigdomsbekjempelse utelukket, til å se på årsakene til fattigdom. Hvis du bare prøver å hjelpe de fattige, men lar være å angripe årsakene til fattigdom, så vil du aldri klare å lykkes i å bekjempe fattigdom over tid. Men det var nettopp det å jobbe inn et mål som hadde reduced inequality inne som et vesentlig element, i tillegg til fattigdomsbekjempelsesmålet, som jeg vil si er en nyvinning. Og den andre biten av dette er jo at disse målene ikke bare skal gjelde de fattige landene, men de skal gjelde alle land i verden. Erna Solberg, altså statsministeren, var altså med på å slå fast at verden skulle redusere forskjellene, både mellom rike og fattige deler av verden, men også innad i rike land. Og dette er et konkret mål som blant annet Norge har vært med på å bidra til. For vi sier i klartekst at et av målene som vi skal oppnå, det er at, og de tingene som vi skal måles på, det er at de 40% med lavest inntekt i landet skal ha en høyere inntektsvekst enn gjennomsnittsbefolkningen. Og dette skal skje gradvis og kontinuerlig frem mot 2030. Og da mener jeg det betimelig å stille spørsmålet, president, til statsministeren. Mente hun det når hun var med på å underskrive og var med på å vedta de nye bærekraftsmålene? Mente hun alvor når hun sa at ulikheten skulle reduseres? For det er umulig å kjenne igjen det målet på det budsjettet som hun har lagt frem for Norge. Mener hun virkelig at det budsjettet peker i retning av at vi gradvis skal ha en vekst for de 40% fattigste som er høyere enn snittet? Da vil presidenten igjen gi ordet til interpellanten, representanten Olemic Thommessen, som nå har en taletid på inntil 3 minutter. Thommessen, vær så god. Ja, president, la meg først få takke for en fin debatt, og jeg håper jo at dette er noe som representantene, når de kommer tilbake til sine partigrupper og sine partiorganisasjoner,
også vil ta med. Jeg mener at det er viktig at vi får forankret bærekraftsmålene som en del av partiarbeidet. Det skal, riktig som representanten Elvestuen sa, det dreier seg også om lokalpolitikk og regionalpolitikk. Det er en viktig... Vi bør alle ha som et mål at vi stiller det lille kontrollspørsmålet når programmet til neste stortingsvalg er skrevet. Hvordan står dette programmet i forhold til bærekraftsmålene? Og det tror jeg kanskje er litt sånn lett å si her, men i praksis kanskje ikke så lett, fordi vi er veldig ofte revet med av den daglige løpende agendaen, og den er ofte mer nærsynt enn det bærekraftsmålene inviterer til. Så er jeg selvfølgelig enig i det som representanten Arnstad tok opp, at det er ikke snakk om at Stortinget skal ha noe vilje som institusjon. Stortinget er partiene og bredden av partienes standpunkter, og debatten er det sentrale. Men det er en stor styrke hvis vi på tvers i denne salen er enige om målene. Og det tror jeg vi er i ganske stor utstrekning. Enige om målsetningene, så kommer vi til å være uenige om virkemidlene, og vi kommer til å være uenige om fremdriften. Og det skal vi være glad for det er nettopp den uenigheten som skaper dynamikk, og som skaper fremdrift, og som skaper vitalitet i disse temaene. Og det kommer de til å trenge, fordi de er store og mange, og vanskelige å identifisere mange av dem. Og jeg tenker at nettopp den dynamikken er det viktig å ta med også ut i de internasjonale partigruppene. For eksempel til Nordisk råd. Er det noe Nordisk råd trenger, ja, så er det nettopp en tøffere debatt om mål og virkemidler. En sterkere konflikt, en konflikt som er mer drivende for sakene og som driver frem det nordiske perspektivet. Nordisk råd lider av et konsensusproblem som gjør at... Det nordiske samarbeidet blir ufarliggjort og får for liten oppmerksomhet i medier og på andre arenaer. Det er en felle vi ikke må gå i, eller vi må arbeide mot når det gjelder det videre arbeidet med bærekraftsmålene. Så med det vil jeg bare få lov til å takke statsministeren for, jeg synes, en god gjennomgang, og representantene for en fin debatt. Og så håper jeg at vi tar denne videre, og at vi tar bærekraftsmålene med oss som et premiss i det videre politiske arbeidet. Takk. Og siste taler i denne interpellasjonsdebatten er statsminister Erna Solberg. Solberg, vær så god. President, jeg har en glede av å konstatere at det er en bred støtte til bærekraftsmålene i Stortinget. Så tror jeg Marit Arnstad har helt rett i at det vil være ulike diskusjoner om ulike temaer om hvordan vi når målene i disse bærekrafts... altså når målene og hvilken politikk ser, så det vil være mye rom for god norsk nasjonal politisk debatt også fremover. Regjeringen vil være en pådriver for oppfølging, både hjemme og ute. Vi skal altså bygge på tusenårsmålene, vi skal bygge på Rio-prosessen, og vi skal jobbe videre med det. Jeg har lyst til å bare minne om at vi har fått til mange gode resultater. Tusenårsmålene har vært FNs viktigste utviklingssatsing noensinne. Ekstrem fattigdom er mer enn halvert til om lag 700 millioner mennesker. Det er blitt 1 milliard færre fattige, mens befolkningen i verden har vokst med 2 milliarder. Så vet vi samtidig at det kommer til å være vanskelig å nå den siste gruppen. På mange av de lever i konflikt. De lever i områder hvor det blir verre. De trenger altså mye av, ikke bare penger, men de trenger hjelp. En av grunnene til at denne regjeringen er så opptatt av blant annet å sørge for at i konfliktområder gis utdanning, er jo å sørge for at det er fremtidsmuligheter etterpå, og at reetableringen av et normalt samfunn går raskere. Det er slik at flyktningekrisen betyr at vi trenger å styrke den humanitære nødhjelpen, både hjemme og ute. Vi trenger å gjøre det i konflikter nær og i nærområdene. Jeg var selv i Libanon og Jordan nylig, og så hvor viktig det er hvis disse landene, altså både Syria, Jordan og Libanon, skal fungere i fremtiden, og løfte opp utdanning, løfte opp mat og ernæring, sørge for at man unngår langsiktige skader på sårbare individer og samfunn. Så vil vi ha en diskusjon om hva er den best effektive
bistand, på hvilken måte skal vi løse det. Nå er jo ikke forskjellen på at Arbeiderpartiet kutter, bruker ca. 2,2 milliarder mindre på ubistand ute i sitt alternative budsjett, og regjeringen har foreslått 4,2 for å dekke inn flyktningene, det helt store avgjørende. Men jeg ser at man fortsatt opprettholder prioriteten om å kutte på utdanning, som jeg mener er en feil prioritering i disse dager. Det er nemlig en veldig grunnleggende prioritering fremover. Ja, vi var både bevisst og opptatt av å gjøre noe med forskjellene, men vi vil nok ha ulike holdninger til hvordan vi løser forskjellsutfordringene også i vårt eget land. Når regjeringen la frem en opptrappingsplan mot rus på fredag, jo, så var jo det nettopp fordi det er en del av å fjerne ulikheter i Norge. Sørge for at folk kommer tilbake inn til arbeidslivet. Den største ulikheten i Norge er mellom de som står utenfor og de som står innenfor arbeidslivet. Derfor blir for eksempel i møte med den flyktningekrisen vi har nå en veldig viktig del, den integreringspolitikken på å få folk raskt ut i jobb. Sånn som utviklingen er, kommer Norge til å score dårligere på disse kriteriene de første årene. Men vi ser om vi kommer bedre ut, nettopp på grunn av at vi klarer å få til en bedre integreringspolitikk fremover. Sak 2 er dermed ferdigbehandlet. Stortinget går videre til sak nummer 3, som er innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om endringer i introduksjonsloven, tiltak for økt gjennomføring av plikt til opplæring og kvalifisering. Det er innstilling 45 L for 2015-2016, jamfør proposisjon 130 L for 2014-2015. Etter innstilling fra komiteen, så vil presidenten foreslå at taletiden blir begrenset til 5 minutter til hver partigruppe og 5 minutter til medlem av regjeringen. Presidenten vil videre foreslå at det innenfor den fordelte taletid blir gitt anledning til inntil 6 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og at de som måtte tegne seg på talerlisten utover den fordelte taletid, de får en taletid på inntil 3 minutter. Det anses vedtatt. Første taler er representanten Heidi Greni, som er sakens ordfører. Deretter Eirin Sund. Greni, vær så god. President, først vil jeg takke komiteen for et godt samarbeid. Vi avgir i samlet innstilling om de problemstillingene som tas opp i departementets forslag til endring av introduksjonsloven. Men deler oss til spørsmålet som er tatt opp i komitébehandlingen, som gjelder midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling til asylsøknaden. Forslaget til endring av introduksjonsloven gjelder 3 forhold. For det første spørsmålet om rett til permisjon fra introduksjonsprogrammet. For det andre spørsmålet om dokumentasjon og kunnskap om samfunnet for å få fritak fra plikt til opplæring i 50 timer samfunnskunnskap. Og for det tredje endring som pålegger kommunene ansvaret for å ta initiativ til å sette i gang opplæring i norsk og samfunnsfag for voksne og innvandrere. Komiteen slutter seg til departementets forslag om at deltakere i introduksjonsprogrammet skal ha rett til permisjon ved tilbud om ordinært arbeid. Vi mener deltakelse i arbeidslivet er sentralt, men vil gi den enkelte rett å komme tilbake til en ikke avsluttet opplæring. Det vil gi fleksibilitet, og det vil legge til rette for bedre integrering. Komiteen tar imidlertid forbehold når det gjelder permisjon fra introduksjonsprogrammet. I dag er det mulig med 6 måneder opphold i forbindelse med utenlandsopphold. Det gis også permisjon for dem som er i fødselspermisjon. I et forslag fra en samlet komité ber vi regjeringen fremme forslag til endringer for å redusere fraværet fra introduksjonsprogrammet. Jeg mener det er vanskelig å godta at loven legger til rette for et lengre utenlandsopphold i introduksjonsperioden. Da er det litt annerledes med fødselspermisjon, der det må utvises mer fleksibilitet. Men for de fleste kvinnfolk vil det, lell, ved god tilrettelegging, være mulig å fortsette deltakelse i introduksjonsprogrammet, også mens de er i fødselspermisjon. Det vil være viktig for å sikre kontinuitet i norskopplæringen og bidra til raskere integrering i det norske samfunnet. President, en samlet komité slutter seg til departementets forslag om at det ikke lenger kan gis fritak for rett og plikt til opplæring i samfunnsfag, selv om den enkelte har tilstrekkelige kunnskaper i norsk. Kunnskap om samfunnslivet er viktig for integrering i samfunn og arbeidsliv.
Eventuelt fritak fra opplæring i samfunnskunnskap må derfor dokumenteres ut fra kunnskap på det området, ikke ut fra gode nok norskkunnskaper alene. I dagens regelverk har den enkelte innvandrer det formelle ansvaret for å fremsette krav om deltakelse i introduksjonsprogrammet. Kommunene har ansvaret for å tilby opplæring. Komiteen deler departementets syn om at det er ønskelig å legge dette ansvaret på kommunene. Det er de kommunale myndighetene som må informere innvandrere om deres rettigheter i introduksjonsprogrammet og ta initiativ til at opplæringen starter så fort som mulig. Komiteen mener lovjusteringer kan bidra til at flere deltar til og fullfører opplæringen, noe som øker muligheten for rask integrering og deltakelse i arbeidslivet. Til slutt vil jeg begrunne hvorfor Senterpartiet ikke kan slutte seg til merknaden fra komiteens mindretall om at det skal åpnes for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling til asylsøknaden. Ingen er uenig til at det er viktig for integreringsprosessen å komme så fort ut i arbeidslivet. Dette drøftet vi også ved Stortingets behandling til Prop. 152 S om tilleggsbevilgninger i 2015, som følger til økninger i antallet asylsøkere til Norge. Utlendingslovens paragraf 94 stiller krav om at asylsøkerens identitet skal være avklart før det gis arbeidstillatelse. Fra Senterpartiets side mener vi det er gode grunner til å holde fast ved den bestemmelsen. Det er ikke ønskelig at vi har folk ute i arbeidslivet som vi ikke kjenner identiteten til. Å gi arbeidstillatelse uavhengig av identitetsavklaring vil heller ikke virke stimulerende til å bidra til å få fakta på bordet fra den enkelte asylsøkers side. Og i lys av gårsdagens debatt så vil utvidet rett til midlertidig arbeidstillatelse være et helt feil signal å sende, etter min mening. Ved behandling av Prop. 152 hadde Senterpartiet en særmerknad sammen med Arbeiderpartiet, der vi understreker at vilkåret i utlendingslovens paragraf 94 om at det ikke skal være tvil om søkers identitet fortsatt skal opprettholdes ved arbeidstillatelse. I Senterpartiet står vi fast på det standpunktet. Neste taler er representanten Eirin Sund, deretter Helge André Njåstad. Sund, vær så god. Gode president. Først av alt så vil jeg takke saksordfører for både et godt og ryddig arbeid. Det som vi gjør i dag er å styrke arbeidslinjen, og det er å styrke voksne innvandrere sin forutsetning for å kunne delta aktivt i yrkes- og samfunnslivet. Vi vet at det er store forskjeller i sysselsettingen mellom ulike grupper av innvandrere, og det er store forskjeller mellom kvinner og menn når det gjelder andelen som er i arbeid eller utdanning år etter gikk ut av introduksjonsprogrammet. Og det er også store forskjeller mellom kommunene, og dette er vi nødt til å jevne ut. Når kommunene nå skal ta initiativ og i gang sette opplæring i språk og samfunnskunnskap, så vil det forhåpentligvis kunne føre til bedre integrering og bedre og mer likestilling. Når en nå også kunne ha rett til permisjon med tilbud om ordinært arbeid, for så har rett til å gå tilbake til ikke avsluttet opplæring, så vil det kunne gi nødvendig fleksibilitet, som saksordfører sa, for den enkelte. Arbeiderpartiet er glad for at alle ble med på å fremme forslag om at vi ber regjeringen fremme forslag til endringer for å redusere fraværet for introduksjonsprogrammet og regler som sikrer kvinners deltakelse i programmet og under fødselspermisjon. For det er viktig å redusere periodene hvor deltakerne er borte fra programmet for sånn å sørge for progresjon i språkopplæringen. Og fødselspermisjoner, president, gjør at en del kvinner mister muligheten til jevne progresjon. Flere kommuner har uttalt at disse endringene vil kunne påføre deg økt ansvar og økte kostnader. Komiteen mener at det er viktig at kommunenes ansvar for bosett og integrering av innvandrere gis finansieringsordninger som dekker kostnaderne til å gjøre den viktige jobben. President, Arbeiderpartiet er overbevist om at hvis vi ikke nå gjør det vi kan for god integrering fra dag 1, så kan vi på et senere tidspunkt få en stor regning midt i fanget. Da er språk, bolig og arbeid en forutsetning for å lykkes. Det er det vi gjør i dag vi skal måles på i fremtiden. Jeg sa innledningsvis, president, at Arbeiderpartiet er opptatt av arbeidslinjen. Komiteen mener enstemmig at denne lovjusteringen kan bidra til
at flere deltar og fullfører programmet i en tidlig fase av sitt opphold i Norge. Det øker muligheten for rask integrering og deltakelse i arbeidslivet. Da er det merkelig, synes jeg, at Høyre og Fremskrittspartiet ikke vil være med på at flere aktører kan bidra i opplæringen, og at det gis rom for ulike typer opplæringstilbud, og at den ikke vil være med på å tilby opplæring i mottakene. Og det merkeligste er kanskje, president, at Fremskrittspartiet og Høyre ikke vil være med på å åpne opp for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling av søknaden. Et forslag som er enstemmig stemte over i denne salen for en måned siden. De asylsøkerne som er her i dag kan også få det i dag. Men problemet er at når de har fått, altså det kan de få i dag, de har fått avklart identitet og har hatt asylintervjuet. Problemet er at ventetiden for asylintervjuet i dag er veldig lange. Og når vi vet at veldig mange av de som sitter på mottak vil få opphold, så bør de, om de kan, få jobbe. Men altså enstemmig vedtatt her at kriteriene knyttet til asylintervju skal vurderes. Og da synes jeg, president, det er rart at Høyre FAP, og jeg har stemmeforklaring til Senterpartiet, partiet, nå går tilbake på det som vi til og med har sett via media, ikke da fra Senterpartiets side, men fra Høyres side, prøver å skape et bilde av det forslaget, at det er noe annet enn det de realiteten er. Nå kommer det mange asylsøkere. En veldig stor andel av dem skal få bli her. Da er det å kutte i språk, kutte i dagpenger og til og med utdeling av matkuponger ikke veien å gå for at de fortest mulig skal få leve i livet sammen med oss her ute. Så president, det hadde vært interessant og viktig, og fordi at Høyre spesielt har dratt dette opp og ut i det offentlige rom, og høre hva som endrer seg den siste måneden som gjør at de ikke kan være med på dette i dag, nemlig å åpne opp for midlertidig arbeidstillatelse med den begrunnelsen at det er asylintervju og lengden på det som tar for lang tid. Neste taler er representanten Helge André Njåstad, deretter Frank J. Jensen. Njåstad, vær så god. President, for Fremskrittspartiet så har god integrering alltid vært viktig. Jeg er stolt av å være medlem i et parti som er det første som så nødvendigheten av norsk opplæring for nyankomne innvandrere. Språk og samfunnskunnskap er en forutsetning for å få til god integrering. Jeg er derfor glad for at Stortinget i dag slutter seg til disse forbedringene i introduksjonsloven som regjeringen har foreslått. President, formålet med introduksjonsprogrammet for nyankomne og opplæring i norsk og samfunnskunnskap for voksne innvandrere er å styrke innvandrernes sine forutsetninger for å kunne delta aktivt i yrkes- og samfunnslivet. Vi må likevel ikke glemme at det er store forskjeller i sysselsettingen som flere har vært inne på, mellom ulike grupper av innvandrere. Da gir opplæringen i samfunnskunnskap og da stiller krav enda viktigere. Det er også store forskjeller mellom kvinner og menn når det gjelder andelen som er i arbeid eller utdanning året etter de gikk ut av programmet. Det er også store forskjeller, president, mellom kommuner når det gjelder andelen som er i arbeid eller utdanning etter de har gått ut av programmet. Disse forskjellene som andre også har nevnt, må vi arbeide aktivt og målrettet for å redusere. Og jeg tror litt av nøkkelen for da ligger i at de kommunene som er flinke må være ledestjerne for de andre, og at vi må se på de som lykkes og lære av de. Gode norskkunnskaper er i de fleste tilfeller en forutsetning for å få jobb. Og lovendringen er en oppfylling av regjeringsplattformen på dette punktet. Endringene vil gjøre det enklere å kombinere arbeid og introduksjonsprogram, noe som er praktisk fornuftig endring. Deltagelse i arbeidslivet er en av de viktigste forutsetningene for integrering. President, så har både saksordfører og representanten fra Arbeiderpartiet vært innom formuleringen som har skapt mest i alle fall medieomtale etter med avgav innstilling, nemlig muligheten for å gi arbeidstillatelse til personer som venter på behandling av asylsøknaden sin. Jeg registrerer også at Arbeiderpartiet ganske offensivt utfordrer Høyre og Fremskrittspartiet i fortalerstolen, selv om de selv hadde stort behov i media i dagene etter avgivelse for å på en måte distansere seg for innholdet i den samme merknaden som de var med på i avgivelsen.
Så jeg synes det er merkelig at man på en måte snakker med to tunge. Og det er ikke stor vanskelighet for oss å forklare forskjell på det vi var med på tidligere, nemlig å be regjeringen utrede og se på denne problemstillingen, kontra da å skrive at man faktisk uten utredning og uten vurdering bare gir en ny rett i en tid der asyltilstrømningen til Norge er stor, og da symbolet betyr masse, og dette er en liberalisering og ikke en innstramming som vi trenger om dagen. Så det er stor forskjell på å være med på å be regjeringen se på noe, og faktisk uten utredning be regjeringen om å gjennomføre noe. Så derfor er jeg glad for at Senterpartiet og saksordføreren er så klar i lag med regjeringspartiene på at det er ikke tid å, uten at regjeringen har gjort et arbeid i forkant, og bare si at vi skal gi en ny rettighet på denne måten. På den andre siden så er vi glad for at en samlet komité er med på å stramme inn, fordi signal betyr masse i den situasjonen vi står i nå. Komiteen mener det er viktig å redusere periodene hvor deltakerne er vekk fra programmet for å sørge for progresjon i språkopplæringen. Det gjelder også i forbindelse med fødselspermisjon, hvor det blir et enda lengre opphold. Flere fødselspermisjoner gjør at en del kvinner mister muligheten til jevn progresjon. Komiteen ber derfor regjeringen fremme forslag til endringer som gjør at mulige opphold fra introduksjonsprogrammet blir redusert, og at det legger praktisk til rette for at kvinner kan få språkundervisning i forbindelse med fødselspermisjon. Fremskrittspartiet er glad for at en samlet storting ønsker raskere progresjon og mer effektiv integrering ved å stille strengere krav. Da gagner den enkelte innvandrer, og da gagner samfunnet for øvrig. Neste taler er representanten Frank J. Jensen, deretter Marie Jones Brekke. Jensen, vær så god. Takk, president, og la meg også få rette takk til saksordfører for en godt gjennomarbeidet og presentert innstilling. Det går jo en tråd fra innføringen av introduksjonsloven og introduksjonsprogrammet i sin tid under daværende kommunalminister Erna Solberg og fram til i dag. Vi har i Norge et veldig gjennomarbeidet og godt system og et mottak av de som kommer til Norge og skal introduseres. Det er ikke slik at alle land har den type ordninger som vi har, som er såpass gjennombeidet, som gir forutsigbarhet for kommuner, og som gir trygghet for at du skal få et godt opplegg. For lettere å kunne bli introdusert til det norske samfunnet, til det norske arbeidslivet, til det norske utdanningssystemet, og for å bli borgere og medborgere i dette landet. Men dagens og det foreliggende forslaget viser også at det er nødvendig å til stadighet justere, tilpasse til de behovene vi ser. Derfor så er det bra at vi ytterligere nå legger til rette for muligheten til å, eller at vi legger til rette for å kunne ta permisjon for å komme ut i arbeid hvis du får arbeid, at ikke det beste blir det godes fiende, for å si det sånn, at vi har hatt gode intensjoner i loven, men så viser det seg at når den likevel ikke fungerer til det beste for integreringen, så er vi villige til å gjøre endringer, og permisjonsmuligheten er et eksempel på det. Og det blir også nå regulert. Noe mer muligheter for fritak ved dokumentert samfunnskunnskapsferdigheter, og også at det blir tydeliggjort at kommunene faktisk har et initiativ, en initiativrett, eller initiativplikt for å tilby introduksjonsprogram. Det skal ikke være noe tvil om det. Selv om noen kommuner sier at de synes det er litt vanskelig, det synes jeg er helt på sin plass at vi også får ordnet med det, at det ikke bare er en etterspørselsplikt for de ankomne innvandrere, men også en tilbudsplikt fra kommunen sin side. Og jeg er veldig glad for at komiteen også har samlet seg om å be regjeringen om å se ytterligere på muligheten for å hindre at for eksempel kvinner i fødselspermisjon ramler ut av integreringsprosessen og språkopplæringen slik det kan være en fare for i dag. Så har jeg også bare lyst helt avslutningsvis, president, å si at synes ikke Arbeiderpartiet trenger å spille så overrasket over at flere av oss er overrasket over deres holdning og det de skriver i merknaden sammen med et mindretall om at det nå åpenbart
skal åpnes for at alle asylsøkere, uavhengig av status, skal kunne gis arbeidstillatelse. Det er, som saksordfører peker på, et linjeskift, og det er positivt og konstruktivt, synes jeg, at saksordfører fra Senterpartiet markerer det, at de står på den linja som de sier de har stått sammen med Arbeiderpartiet på før, og at her gir Arbeiderpartiet nye signaler. Så det vil være greit å få avklart en gang for alle om Arbeiderpartiet står innenfor den merknaden og det linjeskiftet, eller om man ønsker å trekke tilbake det signalet man sender ut i verden gjennom å gi et sånt signal om at alle asylsøkere, uavhengig av status, skal kunne få arbeidstillatelse til Norge. I de tiden vi har nå, hvor vi diskuterer ulike former for innstramminger i vårt eget regelverk, men også i måten vi sender signaler ut fra den politiske debatten på, så ville det vært veldig nyttig, president. Takk. Neste taler er representanten Marie Jones Brekke, deretter André Skjelstad. Brekke, vær så god. Takk. President, for KrF har det alltid vært viktig å sikre god og rask integrering. Den ekstraordinære situasjonen med høye asylankomster gjør det spesielt viktig og helt nødvendig å håndtere situasjonen raskt og godt på lang sikt. Å komme ut i arbeidslivet er en av nøklene for å sikre god integrering. Og KrF støtter derfor forslaget om å åpne for permisjon fra introduksjonsprogrammet når en person har fått tilbud om arbeid. En sånn fleksibilitet er helt nødvendig for at introduksjonsprogrammet skal fungere hensiktsmessig, da målet er å gi mulighet for personer å jobbe så raskt som mulig. Dette fører til raskere integrering og at personer det gjelder raskere kan ta del i samfunnet og bidra tilbake. For KrF er det viktig at vi har et introduksjonsprogram som er fleksibelt, og at større fleksibilitet og individuell tilrettelegging av opplæring i norsk og samfunnskunnskap er viktig for å sikre så raskt som mulig å komme inn i det norske samfunnet. President, KrF støtter forslaget om å kreve dokumentasjon på samfunnskunnskap ved fritak fra plikt og opplæring i samfunnskunnskap. I dag er det tilstrekkelig at personer som kan vise gode norskkunnskaper kan få fritak fra ordningen. Men det er ikke nødvendigvis en sammenheng mellom gode norskkunnskaper og kunnskap om det samfunnet en skal være en del av. Lange fravær og opphold i introduksjonsprogrammet bør unngås, og det bør legges til rette for at kvinner som er i fødselspermisjon får mulighet til å fortsette opplæringen selv om de er i permisjon. Dette kan hindre at progresjonen stagnerer og at integreringsprosessen tar lengre tid enn nødvendig. KrF støtter derfor komiteens forslag i innstillingen, hvor vi ber regjeringen fremme forslag til endringer for å redusere fraværet fra introduksjonsprogrammet. President, som en konsekvens av den ekstraordinære situasjonen som vi nå befinner oss i, så vet vi at mange vil bli værende på mottak lenge. Og derfor er det viktig å starte opplæringen allerede i mottak. Og for KrF så har det vært viktig at de asylsøkerne som med all sannsynlighet kommer til å få opphold i landet, kanskje kunne fått muligheten til å delta i arbeidslivet og få arbeidstillatelse. Dagens ekstraordinære situasjon krever at vi tar i bruk alle ressurser også, slik at vi sikrer god integrering og tar i bruk de frivillige aktørene. Når det gjelder opplæringen i introduksjonsprogrammet, kan de frivillige aktørene bidra, og de er en viktig ressurs for å få til god integrering. Helt til slutt så vil jeg bare si at KrF også støtter forslaget om å gi kommunene plikt til å ta initiativ til å starte opplæringen, slik at det kan skje raskest mulig, og at flest mulig kan fullføre opplæringen innen fristen. Takk. Neste taler er representanten André N. Skjelstad, deretter Karin Andersen. Skjelstad, vær så god. President, med en økning i antall asylsøkere som vi har hatt til høst, er introduksjonsordningen viktigere enn noen gang. En god språkopplæring og rask inkludering i arbeidsliv og samfunnsliv er avgjørende for å få til en integrering av dem som får opphold, og som vi også vil være kortere i lengre tid. Samtidig som vi iverksetter tiltak for å redusere tilstrømming av grunnløse asylsøkere,
må vi iverksette tiltak som for dem som er plassert over mottak i hele landet. For dette handler om folk, og ikke bare om milliarder. Mennesker som vil bli boende i kort til lang tid, og som vi må sørge for å få integrert på i det norske samfunnet. Hvor store utgiftene blir, er helt avhengig av hvor godt vi klarer å integrere. For arbeid er nøkkelen til god integrering. Asylsøkere har i dag ikke mulighet til å arbeide før de har vært på asylintervju. Og herre, de blir da passiviserende i mottak i månedsvis, for kanskje vi ikke har snakket om år. Og herre er ødeleggende for en god integrering, president. Og spesielt alvorlig når en kan da forvente at flere kan bli settende lengre i mottak. Og derfor er det viktig at vi får kartlagt kompetansen. Utdanning fra utlandet, de søkes godkjent, praktisk kompetanse må testes ut, og det må gis midlertidig arbeidstillatelse fra dag 1. Ved å gi arbeidstillatelse får næringslivet mulighet til å bidra med grundigere veiledning, praksisplasser, arbeidslivsguiding samt aktivisering og arbeidstrening gjennom ulike små og store oppdrag. Næringslivet vil gjerne bidra til den nasjonale dugnaden som vi er godt i gang med, og da må reglene for midlertidig arbeidstillatelse endres. Integreringstilbudet i mottakene må bedres, nå som det antas at mange vil bli vårens lengre i mottak. Arbeid og språkopplæring er helt sentralt, og videre må man knytte til seg både frivillige aktører og lokalt næringsliv for å sikre aktivitet og integrering. Videre er det spesielt viktig at unge barn gis aktivitetstilbud i barnehage eller i mottak. Og frivillig sektor må også inkluderes mer i integreringsarbeid. Her er et møte mellom folk, en lærer om kultur og samfunnsliv, og får mulighet til å etablere et nettverk lokalt. Så en del av debatten i dag, som jeg må si at jeg ble litt overrasket over, president, når vi var ferdig med innstillingen, kanskje mest overrasket over ettersom at vi ble gjort et vedtak for noen vekker i forkant, så blir det da en voldsom lang runde på en merknad. En merknad, president. Som da egentlig bare underbygger på mange måter at vi ønsker å få folk ut i aktivitet, ifra passivitet, som vil være da definitivt en kostnadsbesparing. Så skjønner jeg da at regjeringen og Senterpartiet ikke ser det på den måten, som da mindretallet i komiteen har gjort. Jeg må si at jeg var meget overrasket over de innleggene som har vært så langt for å liksom tilbakevise faktisk det vedtaket som et stort flertall, om det ikke var et samstemt storting som vedtok da 14 dager i forkant. Altså da underbygger da komiteen en merknadsform som er egentlig vagere i sin form enn det som var vedtaket. Det må jeg si at det overrasker meg stort. Da er det Karin Andersen, deretter statsråd Solveig Horne. President, SV støtter lovendringene, men jeg må kommentere denne debatten som også fortsetter i dag om at man skal sende signaler ut i verden nå. Og da skal man være streng. Ja, da må de signalene gå til de som ikke har asylgrunn i Norge. Men å sende stadige signaler om at det å integrere seg i Norge, det å kunne være her, komme i gang med arbeid og integrering raskt, det å kunne få være sammen med familien, det å ha penger å leve av, at det skal være liksom at man skal skremme vekk reelle asylsøkere som har beskyttelsesgrunn. Ja, jeg er ikke så forundret over at Fremskrittspartiet gjør det, men jeg er veldig forundret over at Høyre er med på dette. For dette handler altså om beskyttelse. For de som har krav på beskyttelse, da må man altså ikke ødelegge integreringen med slike forslag. Og president, til selve saken her så hører jeg også at komitelederen er veldig bekymret for at det er flere kvinner som ikke jobber av innvandrerbefolkningen, som jobber like mye som befolkningen ellers. Nei. Og sånn, jeg er såpass gammel, president, at til og med når jeg var ung, så var det faktisk sånn at det var ansett som riktig for kvinner å være hjemme når de fikk barn. Det tar litt tid, men da er det fryktelig dumt at regjeringen tviholder på en ordning, nemlig kontantstøtten, som betaler disse kvinnene for å være hjemme, holde seg selv vekk fra arbeidsliv og utdanning, og holde ungene vekk fra barnehagen, som er den viktigste integreringsarenaen som finnes. Så her kunne man heller betale disse kvinnene for å delta i kompetansehevende tiltak. Det hadde vært veldig mye bedre, president.
Så har SV i dag fremmet et dokumentforslag som går rett inn i den saken vi behandler. Og det dokumentforslaget går ut på å gjøre nødvendige regelendringer i tiltak for å sikre minoritetsspråklige for mulighet til å kombinere språkopplæring, introduksjonsordning, rett og plikt til norskopplæring og andre ordninger med formell utdanning og arbeid etter modell fra de forsøkene som har vært i gang i Sogn og Fjordane, i Trondheim og nå kommer i gang på Røros. Der man bruker språkopplæringen i introduksjonsprogrammet som en del av helsefagarbeiderutdanning i en vekslingsmodell, og der du ikke må vente på å ha lært norsk først. Sikkert flere som fikk med seg innslaget fra Gloppen i Sogn og Fjordane, der det var en eritreer som hadde tatt helsefagarbeiderutdanning etter denne modellen, og det funker veldig bra. Men så står NAV-lederen fram og sier at her må vi ha regelendringer for å få mer av dette. Og det er mange slike endringer vi må se på nå, sånn at folk kan komme i gang med kompetansegivende opplæring, kombinert med introduksjonsordningen, sånn at fleksibiliteten her må bli svært mye større. For president, jeg tror vi må nå begynne å se på de som kommer som en ressurs. Veldig mange av dem er svært kompetente mennesker, og vi er nødt til å behandle dem som ansvarlige voksne mennesker hvis vi skal forvente at de skal opptre som ansvarlige voksne mennesker. Og president, jeg har lyst til å sitere europaminister Helgesens fra hans redegjørelse i Stortinget for omtrent 14 dager siden. Der skriver han, og jeg siterer, «Utfordringene som flere europeiske land opplever med en aldrende befolkning kan dempes av innflytting og migrasjon». Og så sier han, «forutsatt at de som kommer integreres godt og får ta del i arbeidslivet». Og så skriver han også at de samme utfordringene har Norge i litt mindre grad, men akkurat de samme utfordringene. Og derfor, president, er det veldig rart å høre på denne debatten, der det høres ut som det farligste vi kan gjøre er at folk skal forsørge seg selv med ærlig vett og arbeid. Og hvis det er slik, altså det som regjeringen bør gjøre er jo å få orden på systemet nå, sånn at både de som skal ha retur blir saksbehandlet raskt og returneres, og de med stor sannsynlighet som får sin sak behandlet raskt og kan begynne å arbeide og komme i gang med integrering og bosetting. Helt nødvendig å gjøre det, for folk blir altså syke og arbeidsuføre av å sitte og stirre i veggen på et mottak i årevis. Og først skal du vente på asylintervju et år, og så skal du vente på saksbehandling, og etterpå det skal du vente i flere år før du blir bosatt i en kommune. Så her er det på tide å tenke nytt om hele dette systemet, men regjeringen har et stort ansvar nå for å få ned saksbehandlingstiden på disse menneskene som vi vet skal få bli, og at vi er nødt til å sikre at de som kan forsørge seg med ærlig arbeid selv, får lov til å gjøre det. Da er det statsråd Solveig Horne. Da er det Kristine Renate Håheim. President, jeg er veldig glad for at det er en samlet komité som stiller seg bak disse forslagene i den saken vi behandler i dag. Så kan jeg forsikre representanten Karin Andersen om at regjeringen jobber på flere felt når det gjelder dette feltet, og det viktigste akkurat nå er å få raske returer og rask saksbehandling, slik at de som skal være her får den beskjeden der, president, og de som ikke skal være må sendes ut. President, det er et overordnet mål for integreringspolitikken at både innvandrere, både kvinner og menn, skal få bruke ressursene sine og bidra til fellesskapet. Deltakelse i arbeidslivet, ja, det vet vi, er nøkkel til integrering. Arbeid er viktig for den enkelte, og det er viktig for at vi skal kunne klare å opprettholde og videreutvikle den velferdsstaten som vi har. For meg er det viktig at vi har klare forventninger, stiller krav til alle borgere om å forsørge seg og bidra til samfunnet. Dette gjelder også de som er nye i landet. President, for å utnytte den arbeidskraften som nyankomne innvandrere bringer med seg, så må det gjøres en god jobb med introduksjonsprogrammet og norsk opplæring. Jeg er veldig opptatt, president, av at den utfordrende situasjonen som vi nå står overfor, med flere i mottak i lengre perioder og flere i kvalifisering i kommunene. President, gode norskkunnskaper vil for de aller fleste nyankomne flyktningene være en forutsetning for å få jobb.
Å beherske norsk, både skriftlig og muntlig, er en del av de viktigste forutsetningene for å kunne delta i samfunnet, som foreldre, i lokalmiljø og i frivillige organisasjoner. Det er viktig at de som får oppholdstillatelse kommer raskt i gang med opplæringen i norsk og samfunnskunnskap. Det er viktig at flere av de som deltar i introduksjonsprogrammet kommer over i arbeid etter avsluttet program. Ordningene, president, er fleksible, og innholdet skal tilpasses den enkeltes bakgrunn og forutsetning. Med det store antall flyktninger som vil få opphold i landet i tid og fremover, og med den store variasjonen det er mellom dem i utdanning og arbeidserfaring, så er det altså viktig at kommunene utnytter den fleksibiliteten som allerede ligger i ordningene for å få gode resultater. President, dette arbeidet blir viktigere enn aldri før. I de to årene, president, jeg har vært statsråd, så har jeg besøkt veldig mange kommuner, og sett at det er store forskjeller mellom det arbeid som kommunene gjør på integrering. Mange kommuner peker på veldig mye av det samme som representantene har tatt opp i sine innlegg her. Mangel på fleksibilitet, mangel på at du kan kunne klare å få et godt samarbeid med næringslivet, med å få de raskere ut i arbeid. Og president, det er en fleksibilitet i der i dag, men jeg ser likevel at systemene våre er ikke flinke til å snakke sammen. Og det er noe av det som regjeringen nå har som hovedoppgave når vi også nå jobber med integrering. Det er å få både NAV, Husbanken, næringslivet, frivillige lag og organisasjoner til å jobbe sammen med kommunene, og ikke la regler være med å overstyre det viktige arbeidet, med at vi må altså ha fokus på at den enkelte må få språkopplæring, og den språkopplæringen kan godt skje på arbeidsplassen, under at dette her arbeidet her blir intensivert ute i kommunene. President, her er mange gode forslag i innstillingen fra komiteen. Jeg er glad for dette og mener at de forslagene som ligger her vil også være med å bidra til mer fleksibilitet og bedre effektivitet, effekt av ordningene. Komiteen har også et anmodningsvedtak om å fremme forslag til endringer for å redusere fravær for introduksjonsprogrammet og regler om å sikre kvinners deltakelse i introduksjonsprogrammet og norsk opplæring også under fødselspermisjon. President, det er et viktig forslag som jeg kan love Stortinget at det skal vi ta med oss nå i det arbeidet vi har her. President, mindretallet har også en merknad om at det må åpnes for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling av asylsøknaden. Det er allerede sånn i dag etter utlendingsforskriften at søkere kan få midlertidig arbeidstillatelse dersom de fremlegger godkjent reisedokument eller nasjonalt ID-kort. Det store problemet i praksis er at mange ikke får slike tillatelser da de ikke har det kan dokumentere sin identitet. Et forslag om at alle som kommer her skal få arbeidstillatelse fra dag 1 er jeg i likhet med det som statsministeren også svarte for bare en uke siden. Det er at det blir feil i den tiden vi står nå og sender sånne signaler. President, det viktigste vi kan gjøre nå, det er å få kartlegge raskt de som kommer her og skal ha opphold. Det har regjeringen lagt inn penger for neste års budsjett. Det er å sikre for at vi får rask bosetting. Det er at vi nå klarer å få en fleksibilitet i de systemene våre, slik at vi ser den enkelte. Den enkelte må få norsk opplæring. Den må også få arbeidspraksis, slik at de kan være med og bidra til samfunnet, president. Da blir det replikkordskifte. Første replikant er Eirin Sund. President, på talerstolen nå så sa statsråden at jeg ville påpeke det som jeg også påpekte i mitt innlegg, at en kan i dag gi midlertidig arbeidstillatelse, men da må det være påvist i dokumentert identitet. Men når statsråden snakket på talerstolen nå, så har det stått ut som også statsråden tror at det store flertallet, eller hele dette stortinget fra en måned siden, hadde tenkt å frafalle det kravet. Det er jo ingen i denne salen, tror jeg, som mener at den ikke skal dokumentere sin identitet. Hele spørsmålet knyttet til dette er at det blir sittende på mottak lenge fordi at den venter på asylintervjuet. Og da må jeg spørre statsråden, tror statsråden at hvis en tidligst mulig lærer seg norsk, vil en da på en måte bli bedre integrert enn hvis en venter lenge før en starter å lære seg norsk?
Ja, president, jeg er helt enig med representanten Sundt her at noe av det viktigste vi kan gjøre, det er først og fremst å kartlegge den enkelte som har fått opphold, og at vi kan komme i gang raskt med den norske opplæringen. Det er det muligheter til i dag. Den enkelte når du har fått opphold får anledning til å ha 650 timer, hvis ikke jeg husker feil, med norsk opplæring. Men vi ser det at det veldig mange av de ikke benytter seg av den norske opplæringen, og kommunene er veldig fortvilet for det at når de kommer da ut i kommunen, så har de ikke fått den norske opplæringen som de skal ha. President, det arbeidet fremgjørende nå i den situasjonen vi står overfor, så vil det være at enkelte må vente lenger i mottakene før de kommer ut i en kommune. Derfor blir det viktig at vi intensiverer den norske opplæringen for de som har fått lovlig opphold, men også ser på hvordan vi kan kombinere det med arbeidsrettet praksis, president. Bare gjenta igjen, nå er det ingen i denne salen som mener at de som ikke har fått dokumentert identitet skal få noen midlertidig arbeidstillatelse. Men jeg må spørre, mener statsråden at det å vurdere nye kriterier som en enstemmig sal her også med Fremskrittspartiet, som er statsråd sitt parti, knyttet til asylintervju, vurdere deg og la folk ikke bli sittende, ikke bare i månedvis, men muligens i åravis på mottak, vil det kunne føre til bedre integrering? Og er det sånn, president, at statsråden tenker at en marknad som er i denne proppen her, er det viktigere? Jeg håper å si, er det et vedtak som er mildere enn det vedtaket som vi faktisk gjorde i Stortinget her for en måned siden? For det ble vedtatt for en måned siden at dette skulle vurderes, og det er det samme som ble gjentatt i denne marknad, det samme intensjonen som ligger til grunn. Ja, president, Stortinget har gjort et vedtak der de har bedt regjeringen om å vurdere nye tiltak. Det er et arbeid som regjeringen er i gang med. Men det forslaget som ligger her fra mindretallet er at det skal åpnes for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling av asylsøkere. Det er der i dag, president, muligheten for, hvis at du kan da legge frem godkjent reisedokument eller nasjonal ID-kort. Men president, å si det nå, sende ut signaler om at alle som kommer her skal få midlertidig arbeidstillatelse fra dag 1, det er signaler som regjeringen ikke ønsker å sende ut. Heidi Greni. President, jeg tror vi alle er enige om at deltakelse i arbeidslivet er det viktigste når det gjelder integrering til flyktninger. Vi deler oss når det gjelder kravet om identitetsavklaring som er nedfelt i utlendingslovens paragraf 94. Og jeg mener det er naturlig å stille krav om det før du får mulighet til å gå ut i ordinært arbeid. Deremot er det mange med selv innbefattet som mener at vi må legge bedre til rette for at beboere på asylmottak skal få tilbud om aktivitet som gjør hverdagen meningsfullt og som gjerne også kan være arbeidsrettet aktivitet. Det bør seg arbeidsoppgaver på asylmottak, språkopplæring, det kan være arbeidstrening i offentlig eller privat regi, det kan være å legge bedre tilrettelegging for å delta i frivillig arbeid og så videre. Det kan bidra til kontakt med det norske samfunnet og kvalifisere til sysselsetting etter at vedkommende har fått oppholds- og arbeidstillatelse. Hva mener statsråden? Det kan legges bedre til rette for slik aktivitet og for arbeidsrettet tiltak for beboere på asylmottak. Ja, president, jeg er helt enig med representanten Greni her at det er viktig med aktivitet, både for de som har fått opphold og de som venter på sin søknad. Jeg har lyst til å berømme de veldig mange frivillige lag og organisasjoner som stiller opp og er med på dette viktige arbeidet, og gjør at det er flere som får ha en aktivitet, og at det ikke blir for mye at de sitter i ro, president. Så det er viktig, tror jeg, også at vi skiller litt, for det er sånn at de som, alle som er i mottakene i dag, uansett oppholdsstatus, har krav og rett på norsk opplæring. Mitt hovedanliggende er her å ha fokus på de som har fått lovlig opphold, at de kommer raskt i gang med en kartlegger de, og raskt i gang med den norske opplæringen. På den måten så er de jo bedre forberedt til det arbeidet når de skal ut i kommunene. Vi er også nødt til å se på og få kartlegget de, hva kompetanse har de. Se på om det kan være flere spor inn i dette introduksjonsprogrammet. Noen trenger litt lengre tid, noen trenger kortere tid, og dette er et arbeid som nå pågår for fullt, og samtidig også vi skal komme tilbake igjen til i den stortingsmeldingen som regjeringen har varslet. Greni. Vi ser stadig medieoppslag om at det er mangelfull renhold i flyktningemottak og så videre. Det var et medieoppslag i går fra Råde. Jeg tenker som så at vi nå må gå gjennom og se på måten vi driver asylmottak på.
Er det sånn at de beboerne i mottak kan delta mer aktivt i driften av mottak? Her er det mange som sitter og har problemer med å få tid til å gå. Bør vi nå legge om driften sånn at de i enda større grad deltar i matlaging, renhold, den daglige driften av de her mottakene, i stedet for at de sitter og ikke har noen ting å bedrive tiden med? Er det noen tanker i departementet om at vi må se på endringer der? Statsråd Horne. Ja, president. Nå er det sånn at det er justisministeren og justisministeren som har ansvar for mottaksstrukturen vår i dag. Men jeg kan ikke se vekk ifra at det er viktig at de beboerne på mottaket også skal være med og kunne være med og, i både matlaging og renhold for å være i en aktivitet ute i mottakene. André N. Kjellstad, deg til Karin Andersen. President, vi er vel alle enige om at aktivitet er vesentlig bedre enn passivitet. Så blir jeg litt overrasket over at det de kaller det da er signalisering, er altså sterkere i en merknad enn et vedtak som er gjort for 14 dager siden. Etter 20 års virke i politikken så trodde jeg hele tiden at vedtak var en strammere form enn en merknad. Og jeg trodde også at gjennom et vedtak at det var også en strammere form for signal. Der var et samlet storting var enig i det signalet som det vedtaket som ble gjort da for 14 dager siden. Deler ikke statsråden det synspunktet at vedtak er en langt sterkere form for signal enn en merknad, president? Statsråd Horne. President, en vedtak i Stortinget her er jo et anmodningsvedtak som regjeringen skal følge opp, og jeg ser hva poeng representanten har her. Så det får bli en diskusjon her på Stortinget i forhold til hvordan du tolker merknadene, men president, likevel har jeg lyst til å si at merknader blir lest. Og merknader som komiteen skriver, og en samlet komité skriver, er jo en del av den oppfølgingen som regjeringen gjør, uansett hvilke saker så det er. Så det er et anmodningsvedtak. Det er sånn som vi skal også melde tilbake og se hvordan vi følger, men vi leser også og følger opp merknader. President, når det gjelder den merknaden her, så mener jeg det at det lovverket vi har i dag ivaretar det som går på arbeidstillatelse for de som da kan fremlegge både reisedokument og ID-kort. Og det å si at alle skal få arbeidstillatelse fra dag 1, uansett av andre årsaker, det mener i hvert fall regjeringen og undertegnet ikke er rette signaler å sende. Karin Andersen. Ja, president. Regjeringen har spesialisert seg på å si en ting og gjøre noe annet. Nå sier ministeren at man skal intensivere norskopplæringen i ventetiden. Sitat fra ministeren nå. Og så har de nettopp lagt frem et budsjett der man har altså redusert antall timer norskundervisning fra 250 til 175. Det betyr mindre norskundervisning. I den tiden som nå øker eksplosivt fordi regjeringen ikke har tatt signalene i tide og oppbemannet det apparatet som skal behandle disse søknadene slik at folk faktisk får avklart sin situasjon og kan bosettes. Så president, da er jeg nødt til å stille det helt enkle spørsmålet til ministeren. Er virkelig 175 timer mer enn 250 timer norsk undervisning? Statsråd Horne. Ja, president. Jeg bare har lyst til å starte med å si noe om representanten Andersen her som snakker om at regjeringen ikke har tatt signalen i tide. Ja, altså, Karin Andersen sitt parti har sittet med integreringsministeren i nesten 8 år. Det er først nå de begynner å snakke om integrering.
Det har satt 5000 i mottak når vi overtok, så vi har nå klart å ha fått en historisk bosetningsarbeid ute i kommunene de siste to årene. Når vi snakker nå om den ekstraordinære situasjonen som vi nå ser, med det store antall som kommer, så er det altså ikke muligheter til å klare å få på plass norsk lærere til at alle skal kunne klare å få den norske opplæringen som ligger der i dag. Og derfor, president, har altså regjeringen redusert antall norsktimer til de som ikke har fått, til alle sammen, eller til de som ikke har fått vente på opphold, fra 250 til 175. De får norsk opplæring, men vi ønsker, og vi bruker de midlene og de norsklærerne vi har nå til å intensivere det norsken som må til de som har fått lovlig opphold og som skal bosettes ut i en kommune. Da er replikkordskiftet over. Jeg går tilbake til talerlista. Stine Renate Håheim, deretter Ingjerd Schou. De talerne som ordet etter dette har en taletid på inntil 3 minutter. President, dette har vært en litt underlig debatt å følge, for å være helt ærlig. Komitéleder Njåstad, han er stolt av å være med i et parti som tidlig så viktigheten av norsk opplæring. Da er det jo et paradoks at hans eget parti i regjering, da er vi klar over at det er litt forskjell på FRP i regjering og i Stortinget, men dog foreslår å kutte drastisk i norsk opplæring i mottak. For det vil ha konsekvenser for introduksjonsprogrammet. Da vil de menneskene i introduksjonsprogrammet være dårligere forberedt, og det er dårlig for integreringen. Så snakker representanten Jensen fra Høyre om at Arbeiderpartiet har gjennomført et linjeskifte. Da vil jeg anbefale representanten om å lese denne innstillingen litt bedre, og den innstillingen som gikk på tilleggsproppen tidligere år litt bedre. I denne merknaden i dag så skriver vi også at man skal åpne for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere. Det er realiteten i dag. Det er ikke et linjeskifte. Det bekrefter det som står i utlendingslovens paragraf 94, som åpner for det i dag. At man skal åpne for det, og så er det loven som videre innsnevrer hvem som skal få det. Men det er merknaden i dag. Vi trenger ikke å diskutere i denne sal om den er mer inngripende eller mer forpliktende for regjeringen enn et romertallsvedtak som er fattet i denne sal. Så klart er det mer bindende, og da vil jeg bare minne om at det var en enstemmig komité som sto bak forslaget som sa følgende: Stortinget ber regjeringen komme tilbake til Stortinget med en vurdering av forslag til nye kriterier som gjør det enklere å få midlertidig arbeidstillatelse mens asylsøknaden er til behandling. Det er jo det som er essensen. Det er jo det som er det viktige. Og det står altså alle partiene på Stortinget bak. Så hvordan denne debatten har blitt veldig hausa på grunn av en merknad som sier at det er fint med arbeidstillatelse, det kan jeg med beste evne ikke fatte. Jeg er for så vidt enig med representanten Ingjerd Schou, som i VG 12. oktober sa, sitat, «Situasjonen med den voldsomme økningen i antall asylsøkere betyr at vi må tenke nytt. Dersom asylsøkere med uavklart søknad kommer i arbeid og klarer seg selv mens de er i Norge, så kan det bidra til kommuneøkonomien.» President, det er helt enig, og det er jo det et samlet storting har bedt om. Fra Arbeiderpartiets side er det bare å lese innstillingen til tilleggsproppen for en måned siden, der vi er helt tydelige på at kravene i paragraf 94 i utlendingloven om at det ikke må være tvil om identitet står fast. Der har vi en merknad sammen med Senterpartiet. Så president, det er ikke Arbeiderpartiet som oppklarer hva de mener, det er Høyre. Det er det Ingjerd Schou, det er det Mudassar Kapur. President, takk. Det er en viktig sak vi behandler, og jeg skal også konsentrere meg om den øvelsen som noen forsøker seg på, og det er å ro. Og jeg registrerer også at noen er overrasket over at det kommer en runde på en merknad, og også argumenterer for at det er en såkalt kostnadsbesparende merknad. Nå er det ikke så rart at det er kanskje den merknaden som får oppmerksomhet når noen også forsøkte å selge ut en merknad som på det tidspunktet hadde flertall, som at man prøver å instruere regjeringen.
til at folk nå skal midlertidig få arbeidstillatelse, som det står, mens de venter på behandling av asylsøknaden sin. President, i dag er det fullt mulig å gi arbeidstillatelse til de som venter på sin, får avklart sin asylsøknad, men det forutsetter noen ting. Og det er de forutsetningene som ikke står i den merknaden. Nemlig at man er fylt 18 år, at man har fått behandler, at man får behandlet sin asylsøknad, og at man har bidratt til å avklare sin identitet. Det er å slå inn åpne dører. Det ligger der allerede som en mulighet i dag. Men hvis det er et arbeidsuhell at man kommer med denne type merknad, hvor disse forutsetningene i en merknadsform i Stortinget ikke er ivaretatt, så er det ny politikk. I hvert fall fra Arbeiderpartiet. Og det vil si at man tenker at mens man ikke har avklart, ikke er 18 år, ikke har avklart sin identitet, skal ha både UDI og UNE og andre organisasjoner til å begynne å arbeide med disse. I en situasjon hvor vi har en sterk tilstrømning av asylsøkere som både har behov for beskyttelse, som også ikke har det, og som ikke det stilles disse kravene til, så må jeg sitere min statsminister som sier dette er feil timing. Det er ikke bare feil timing, men det er farlig. Det er farlig i betydningen av at man, hvis man ikke har avklart identitet, hvis man ikke har fylt 18 år, og hvis man ikke har fått sin søknad til behandling om opphold på grunnlag i asylinstituttet, så er det jo ikke disse som går inn i det åpne, organiserte, skikkelige arbeidsmarkedet. Det er ikke disse som står først i køen til det arbeidsmarkedet i et overopphetet system hvor våre organisasjoner har mer enn nok arbeid å gjøre. Da er det det svarte arbeidsmarkedet. Og det oppfattes som en liberalisering, og det er altså ikke for sent å snu, særlig for Arbeiderpartiet, som med denne merknaden signaliserer noe helt annet. Det har vært helt greit om den merknaden har stått, men man må altså gjenta at det finnes noen kriterier over 18 år, ID-avklaring, og at man behandler asylsøknaden. Takk. Det er Mudassar Kapur, det heter Karin Andersen. Takk, president. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å ta ordet i denne saken, fordi jeg synes at mye av det som ligger her i dag er bra. Partiene er enige om mye. Og så hadde jeg egentlig tenkt å la det jeg trodde var et arbeidsuhell passere som det er. Men nå hører jeg gjennom debatten at Arbeiderpartiet mener at det ikke er et arbeidsuhell, at det er vi som har misforstått. Og da vil jeg lese opp to ting, og så vil jeg gjerne at Arbeiderpartiets representanter skal prøve å høre forskjellen. Også, i dag så er det sånn at hvis du vil jobbe mens du har en søknad til behandling om beskyttelse, så kreves det blant annet at asylintervjuet er gjennomført, at du har dokumentert din identitet, og at du er over 18 år. Og det sies det her gang på gang at ja, men det er en selvfølge, det er en selvfølge. Men i merknaden så står det åpne for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere. Der stoppet min kollega representant Stine Renate Håheim fra Arbeiderpartiet, og så leste hun ikke opp resten, som venter på behandling av asylsøknaden. Det betyr at man ønsker i praksis å åpne for arbeidstillatelse fra dag 1, uten at asylsøknaden er behandlet, uten at asylintervjuet er gjennomført, uten at du har dokumentert din identitet, eller at du er over 18 år. Og så vil Arbeiderpartiet fortsatt si at ja, men det er ikke sånn, det er ikke det vi mener, det er jo selvsagt. Men hvis du har skrevet det, så får du også skrive resten da. Hvis ikke, så får man være ærlig og si at dette er et arbeidsuhell. Og hvis ikke jeg har misforstått reglene i Stortinget helt, president, så er det vel fortsatt åpning for at Arbeiderpartiet kan trekke den merknaden og sørge for at det blir protokollført. Men det å si at vi har misforstått, det er feil. Takk, president. Det er Karin Andersen, det heter Eirin Sundt. President,
President, denne debatten kunne i stor grad vært unngått hvis regjeringen hadde sett situasjonen som kom tidligere, hadde oppbemannet saksbehandlerapparatet i UDI, for det var det jeg snakket om, på en slik måte at det var mulig å behandle søknaden, og vi ikke ser den eksplosjonen i økt ventetid som nå skjer, også for å komme til asylintervju. Og jeg tror det, president, at har du en god asylsøknad, men er traumatisert, så kan du risikere at du ikke på en måte får levert et godt intervju når den tida kommer. Og har du en dårlig søknad, så tror jeg jammen man har tid nok også til kanskje å finne på noen gode unnskyldninger. Dette er ikke bra. Det er også tid til å tenke nytt om bosetting. Det vi gjør nå er langsomt, passiviserende og dyrt, og SV fikk sendt ut når vi satt i regjering et nytt bosettingsforslag på høring, det vet statsråden, som ville ha endret dette sånn at vi ikke gjør det på den dyre, langsomme og ødeleggende måten som i dag, nemlig at vi får rask saksbehandling på de som skal få bli, og rask bosetting og kan komme i gang med integrering fort. Det er nemlig viktig. Det å komme i gang med integrering og arbeid raskt er det aller viktigste for å lykkes med god integrering, skriver statsråd Solveig Horne i sin proposisjon. Og hun har helt rett, og da må vi gjøre det. Og president, 175 timer norsk er mye mindre enn 250 timer norsk. Og jeg har dessverre ikke den trua på regjeringen at de er i stand til å få ned denne ventetiden på mottakene, og da skal altså folk sitte der kjempelenge med mye mindre norsk opplæring, for så etter flere år i nesten passivitet komme ut og skulle begynne på introduksjonsprogrammet. Da er altså forutsetningene mye dårligere. Og det er hele vårt anliggende. Vi ønsker i størst mulig grad at folk skal komme i gang med introduksjon og integrering fra dag 1. Derfor foreslår også SV i sitt budsjett nå at kommunene skal kompenseres 100% for utgiftene til hele introduksjonsordningen og integreringstilskuddet, slik at vi kan få på plass en bosettingsordning og komme i gang med dette raskt. Men president, det går ikke an å si for en statsråd på Stortingets talerstol at man satser mer på norsk opplæring når man faktisk kutter det. Altså, det er en form for ordspill som jeg synes er helt uverdig. Vi kan ikke holde på denne måten. Hvis man ikke finner penger til dette, så er vel det en sak som regjeringen må ta ansvaret for. Men man kan ikke samtidig sitte og si at man styrker noe som man faktisk svekker. Det svekker i hvert fall tilliten til alt regjeringen sier. Det er Eirin Sund, det er Kristine Renate Håheim. Ja, president. Jeg må si at jeg synes dette blir bare rarere og rarere. Og egentlig så får jeg litt sånn déjà vu tilbake til debatten i går, der representanten Tetzschner fra Høyre også var oppe og hadde noen bilder inne i sitt hode, så jeg tror at det var bare han, president, som så. Og jeg opplever også nå at representanter fra Høyre har noen bilder inne i sitt hode, så jeg er litt usikker på om andre enn de faktisk ser, president, allikevel med all respekt. For det er altså sånn, vi prøver ikke å ro, og det er ingen arbeidsuheld. Alle asylsøkere skal ikke få midlertidig ansettelse. Det er det aldri noen som har sagt når vi har behandlet dette romertalsvedtaket for en måned siden. Til og med Karin Andersen, representanten Karin Andersen, tror jeg og kan skrive under på, og andre, at det som lå til grunn for at vi gjorde det vedtaket og at det ble enstemmig, det var at det var knyttet opp mot asylintervjuet. Det er ingen for en måned siden i denne salen som mente at det ikke skulle være knyttet opp i identitet i fortsettelsen, at det ikke skulle være knyttet opp til alder i fortsettelsen. Og nå sier jeg det igjen, president, i likhet med mange som har sagt dette i en måned, og presiserer at dette har vi ment da, og dette mener vi nå. Jeg opplever, president, at noen leser dette dokumentet, holdt på å si akkurat sånn som holdt på å si, visse andre leser, holdt på å si andre dokumenter. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg egentlig tar lov å si for denne talerstolen. Men dette er ikke et arbeidsuheld. Alle skal altså ikke få midlertidig ansettelse. Men vi mener, som vi mente for en måned siden, at det åpner opp for midlertidig ansettelse og på nye kriterier i forhold til asylintervjuet kan være klokt i en integreringssammenheng. Og til og med statsråden, president, sa her på talerstolen i stad at det er viktigere enn noen gang
at den kommer seg fortest mulig ut i arbeid, og at vi setter i gang de viktige og riktige virkemidlene på rett tidspunkt. Så jeg vet ikke, president, hvor mye mer det egentlig går an å si, men jeg tror kanskje at Høyre skal begynne å høre etter når vi sier hva vi mener. Og så kan de for forstå lese dokument akkurat hvordan de vil, men kanskje vrenge gose og bitte litt til, og ikke skape historier og bilder som faktisk ikke er reelle. Presidenten vil slå fast at Sundt henviser til en vestanget dokument på en ypperlig måte. Da er det Stine Renate Håheim, deretter Franke Jensen. President, la meg først begynne med å komme med en beklagelse til kollega og stortingsrepresentant Kapur for at jeg ikke siterte hele setningen i vedtaket, men det ligger på en måte implisitt at en asylsøker har en søknad til behandling, så det burde ikke være så forvirrende. Så mener jeg den merknaden som ligger til grunn i dag, hvor vi sier at man bør åpne opp for midlertidig arbeidstillatelse, på ingen måte er noe dramatikk knyttet til. Vi har ikke et behov for å instruere regjeringen i denne saken i dag, for det har allerede et enstemmig storting gjort for bare noen uker siden. Da var det et samlet storting som ba om en vurdering av nye kriterier for at flere skulle få midlertidig arbeidstillatelse. Vi tar ikke til ord i dag for å endre paragraf 94 og de kravene som ligger til identitet. Og hvis Høyre hadde lest innstillingen som vi avga for noen uker siden, så ville man sett at Senterpartiet og Arbeiderpartiet har en merknad sammen, hvor vi sier at vilkår i utlendingsloven paragraf 94 om at det ikke er tvil om søkers identitet skal opprettholdes. Så kunne vi selvfølgelig valgt vi å spørre hvorfor Høyre og Fremskrittspartiet ikke var med på den merknaden. Hvilke signaler sender det? Hvis vi skulle være vrange, så kunne vi gjort det. Men president, denne situasjonen krever at vi evner å holde hodene våre litt kaldere. At vi evner å tenke litt klart, og at vi kanskje i større grad prøver å tolke hverandre på best mulig måte. Jeg tror denne situasjonen, som er så alvorlig, at det hadde Stortinget og også situasjonen ute i samfunnet vært tjent med. Vi laget ikke noe bråk den gang om at det så ut som at Høyre og Fremskrittspartiet ikke ville opprettholde kravet til identitet i paragraf 94, fordi vi tenkte at det ville ikke Høyre og Fremskrittspartiet. President, jeg tror det er på tide å puste litt med magen og tenke litt klokere. Da tror jeg vi får bedre debatter om hvordan vi i fremtiden kan styrke integreringen. Franke Jensen, deretter Mudassar Kapur. Takk, president. I en sak som det ellers er bred enighet om, og det er gledelig, så er det jo et spørsmål om det er slik, som Arbeiderpartiet hevder nå fra talerstolen, at det også er enighet om at det skal være begrensninger i, når det gjelder hvilke asylsøkere, på hvilke vilkår man skal kunne få midlertidig arbeidstillatelse. Men det hadde vært greit om Arbeiderpartiet erkjent at det er noe annet som står i denne merknaden som Arbeiderpartiet står bak, og det forslaget, eller det vedtaket man viser til, som Stortinget har fattet. For det er noe annet at Stortinget ber regjeringen om å vurdere forslag som gjør det enklere å kunne ta midlertidig arbeid. Det kan være å endre på de begrensningene og kravene som er i dag i asylsøkerperioden. Men det er noe annet enn det å si i merknaden at det er viktig å, citat, åpne for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling av asylsøknaden, citat slutt, uten forbehold. Hvis Arbeiderpartiet hadde ment at det var teksten i det vedtaket man viste til som var relevant, så hadde merknadsteksten antagelig ville lytte at det var viktig å vurdere tiltak som gjør det enklere
å få midlertidig arbeidstillatelse, men det ikke det man sier. Man sier at det viktig å åpne for midlertidig arbeidstillatelse for, underforstått, enhver asylsøker som venter på behandling av asylsøknaden. Det er det som viser Arbeiderpartiet, det er den teksten som står her, og det forsterkes av det faktum at etter at det enda var eksistert en misforståelse om at Senterpartiet stod bak denne merknaden, noe de ikke gjorde, og at det da var flertall for denne merknaden, så gikk altså representanten for ett av partiene bak denne merknaden, André Skjelstad i Venstre, ut i NTB, hvor det står at flertallet på Stortinget gjør det klart at asylsøkere, heller ikke her med noe forbehold, må få mulighet til å jobbe mens de venter på å få søknaden behandlet, og videre, sitat, det er et klart flertall som gir en instruksjon til regjeringen, sitat slutt, sier André Skjelstad, kommunalpolitisk talsmann i Venstre til NTB. Og det kunne i hvert fall være greit om Arbeiderpartiet tok ettertrykkelig avstand fra at dette skulle være en instruksjon til regjeringen om å endre politikk, så kunne vi kanskje få avklart dette en gang for alle, at Arbeiderpartiet i merknaden gir uttrykk for at alle asylsøkere som venter på behandling av sin søknad skal kunne få midlertidig arbeidstillatelse, men at det faktisk ikke er det man mener, og at derfor så har man faktisk ikke med denne merknaden ment å innføre en ny politikk heller. Man bare mener å åpne for noe det allerede er åpning for. Da slår man inn åpne dører. Da kunne man ha sagt det, at dette var et arbeidsuheld. Man har blingsa litt grann i sluttspurten og vært ferdig med saken. Mudassar Kapur, deretter statsråd Solveig Horne. President, vi er i en tid nå hvor vi vil oppleve at menneskesmuglere kan gni seg i hendene ved å levere fortolkninger av diverse budskap som de oppfatter fra vårt land til folk som er i en vanskelig situasjon, som er villige til å belåne det de har av gård og grunn og sette ut på en farefull reise, fordi de tror at hvis du kommer til Norge, helt uavhengig om du får opphold eller ikke, så er det en ganske god sjanse for at du kan begynne å jobbe. Det er signaler fra enkelte partier i Stortinget som kan tolkes på den måten. Og det har vi bevis på. Vi ser de som kommer over grensen fra Russland. Hva sier de? De har vært utsatt for den type kommunikasjon fra menneskesmuglere, som igjen da ser på signalene som gis fra norske politikere. Og med det foran oss, president, så synes jeg faktisk at nå som Arbeiderpartiet nekter å si at det er et arbeidsuheld, Arbeiderpartiet nekter å si at det er en misforståelse, de ønsker å stå inne for den marknaden slik den står, og så krever de at vi i stedet for å lese den marknaden, heller skal forholde oss til en annen sak, og det som står i den saken, ikke det som står i marknaden her. Da tar jeg den marknaden på alvor, og det vil også andre gjøre, og da er faktisk konsekvensen at veldig mange mennesker tror at her har vi politikere i det norske storting som gir klare signaler, spesielt det største opposisjonspartiet, gir klare signaler på at du kan komme til Norge, og da forholde seg til den merknaden som Arbeiderpartiet nå ikke vil ta avstand fra, gang på gang, selv om de får sjansen, at det er viktig, sitat, åpne for midlertidig arbeidstillatelse for asylsøkere som venter på behandling av asylsøknaden, uten å nevne noe som helst om begrensningene. Det er konklusjonen på denne runden. Og som gjerne Arbeiderpartiets representanter kommer opp her og kjefter på oss for at vi leser merknaden. Men den tordentalen som nå holdes fra diverse representanter, den burde de holdt overfor hverandre. Da de satt og snekret sammen en merknad som de nå egentlig ikke vil stå innenfor, og så vil de oss lese merknader fra andre saker i stedet. Det, president, det er veldig forvirrende for oss i Stortinget, og jeg tror det ikke det blir noe mer oppklarende for de som er der ute og tror på de signalene partipolitikere fra Stortinget, spesielt det største opposisjonspartiet, gir fra seg både i pressen og her fra talerstolen. Takk. Da er det statsråd Solveig Horne, deretter Helga Pedersen. President, vi er i en situasjon at det kan komme nærmere 40 000
til landet i løpet av dette året. Og bosetningsprognosene for 2016 altså opp imot 18 000 som skal da bosettes. De tallene viser at vi står overfor en ekstraordinær situasjon, president, som må håndteres. Det som viktig, det jo at de som har fått opphold får komme i gang med norsk opplæring og samfunnskunnskap så raskt som mulig. Det jo grunnen til saken i dag, at den retten og plikten til å delta i opplæring inntrer når den enkelte får oppholdstillatelse, ikke først ved bosetting eller etablering i en kommune. Forslagen som ligger i dag med å forsterke, forventningene om å komme i gang raskt i gang med opplæring ved å overføre det ansvar med å ta initiativ til å starte i opplæring fra den enkelte deltaker til en kommune, altså viktig i den henseende. Når kommunene får i større grad oversikt over hvem som har rettigheter og plikter til opplæring, og når de skal begynne i opplæring, så får kommunene også et bedre forutsetning for å kunne planlegge slike tilbud. President, det som regjeringen har redusert asylnorsken. Med at alle som sitter i mottaken i dag, uansett oppholdsstatus, har en rett til 250 timer. Får du altså opphold, så har du rett på flere timer. President, når det sitter så mange nå, så det altså mangel på norsklærer. Til mangel på å gi dem det tilbudet, og derfor, president, har vi konsentrert oss om norskopplæringen til de som har fått opphold, og vi har redusert fra 250 til 175 i asylnorsken, president. Så det jo ikke på mottakene de skal sitte, og der jeg enig med representanten Andersen, at det viktig å få fortgang i saksbehandlingstiden. Og der ligger også inne penger for neste års budsjett, og i tilleggsproposisjonen for inneværende år, mer penger til å få en raskere saksbehandling. Men med de store antallene, president, så det jo sagt at det vil bli en lengre tid likevel, for det at det er begrensninger i hvor mye du klarer å ta unna. Men president, regjeringen gjør så godt vi kan på dette feltet, og det jo sånn at det viktig at de får en rask avklaring om de skal sendes ut, eller om de får lov til å bli president. Og får du da oppholdet, så det sånn at retten til både norsk opplæring og samfunnskunnskap, den kommer fram. President, og derfor har også regjeringen lagt inn ekstra penger neste år, både til integreringstilskudd og til norsk opplæring tilskuddet som den enkelte skal ha. Jeg tror det blir viktigere fremgjørende nå med det arbeid som skjer i mottakene, og regjeringen har jo varslet at vi nødt til å se på hele mottaksstrukturen, og kanskje en løsning det at vi må nødt til å få på plass et integreringsmottak, slik at de som har fått opphold, og vi vet skal integreres ut i en kommune, at vi kan raskere få komme i gang med både kartlegging, norsk opplæring, samfunnskunnskap til de som har fått opphold, det som må til i det neste tid og fremgjørende, president. Da det Helga Pedersen, deretter André Jan Kjelstad. President, landet står jo i en meget krevende situasjon. Det handler om situasjonen på Storskog og Svinesund, der det mangel på kapasitet. Det en meget presset situasjon i mottaksapparatet, og det en meget presset situasjon ute i kommunene som skal håndtere både asylmottak og bosetting. Det krever at Stortinget seg sitt ansvar bevisst. Arbeiderpartiet har gått inn i alle runder knyttet til disse spørsmålene med mål om å få til en bredest mulig enighet og være med å ta ansvar. Nå sitter vi i forliksforhandlinger med alle de andre partiene på Stortinget. I går var vi med og ga vår tilslutning til hurtiglovene som ble behandlet. I vår inngikk vi et forlik om 8000 kvoteflyktninger, og for en måned siden så fikk vi enstemmig tilslutning til et romertalsvedtak om nye kriterier for å få midlertidig arbeidstillatelse til erstatning for dagens asylintervju, som det nå tar veldig lang tid å få gjennomslag for. Vi har ikke forskuttert noe, vi har bedt regjeringen vurdere nye kriterier, og så får vi ta stilling til det når regjeringen har gjort jobben sin, som jeg forutsetter at de gjør. Så det vår tilnærming. Og så må jeg si, da blir jeg veldig forundret over den måten regjeringspartiene agerer på i de her spørsmålene. At man bruker tida på, altså i en situasjon
Der landet skriker etter svar og løsninger, så bruker regjeringspartiene tida i stortingssalen på å mistenkeliggjøre opposisjonen og lage historier som det ikke er grunnlag for. Det er svært skuffende. Vi har ikke foreslått ny politikk. Vi har foreslått nye kriterier for å kunne videreføre det som er dagens enstemmig vedtatte politikk og praksis. Og så kan vi godt si at det var upresist å si åpne for midlertidig arbeidstillatelse i og med at det allerede er etablert politikk og praksis i dag. Arbeiderpartiet har aldri tatt ordet for at asylsøkere skal jobbe fra dag én, og det har heller ikke representantene fra høyresiden her kunne dokumentert på ett eneste punkt. At Venstre mener det er en ærlig sak, men den diskusjonen får Høyre ta med Venstre, og ikke med Arbeiderpartiet. Jeg må si at jeg har større forventninger til regjeringen og regjeringspartiene enn det vi har sett i salen i dag. Nå må vi håndtere da kuttet, og så krever det nye svar også på hvordan vi skal integrere. Når statsministeren har sagt at vi skal integrere bedre fra dag én, ja, hva betyr det? Svaret man har gitt så langt er å kutte i språkopplæringen, sånn at man får et dårligere utgangspunkt når asylsøkeren skal ut i kommunene. Hvis man mener arbeidslinja, ja, så konkretiser hva dere mener, for det har vi ikke hørt nå. Da er det André Kjelstad, det er til Stine Renate Håheim. President, jeg har ikke så stort behov for å ha utestemme inne som en del har fra denne talerstol. Men jeg synes det er litt spesielt, en del røyklegging fra det vedtaket som vi gjorde da for knappe 14 dager siden eller noe sånt. Det som i hvert fall har da utløst den store diskusjonen i en tilråding som komiteen er enige om, dog litt forskjellige innganger til noen merknader. Og noen kaller det å slå inn åpne døra. Ja vel, hvis det var å slå inn åpne døra, så kunne det være da regjeringspartiene, inkludert Senterpartiet, støttet merknaden i så fall. Men så velger en da som representanten Eirin Sundt å lese det her i, som en dokumentsamling, som vi ikke skal nevne navn på, president. Og dertil egnet måte. Jeg synes det er spesielt. Det er den måten som da det her opphøyes på. Men det som er klart for meg på mange måter etter den debatten her, som jeg synes er litt paradoks i det. Der Venstre, og vi er tydelige på at vi ønsker i større grad aktivitet i stedet for en passivitet i mottakene, så blir det svart da fra regjeringshold at passiviteten er greit. Der vi da, opposisjonen, da prøver å peke på muligheter til aktivitet som også er med å stimulere, som flere har da vært inne på i løpet av debatten, hvor skadelig det er når du sitter langvarig i et mottak med å være passiv. Jeg synes det her er også oppklarende hvis regjeringspartiene mener at det er en bedre måte for integrering. En bedre måte å få folk da i det her, om de også skal være her, så har jeg litt problem med å skjønne det, president. For jeg synes at det her er en, definitivt en blanding av kortstokken. Alle i denne sal er enige om innstrammende tiltak ved Storskog og lignende. Det er ikke noe uenighet om det. Og her er å blande kort. Det er å blande kortene så fullstendig. Men altså, det hjelper ikke da å bruke desto mer utestemme, fordi at utestemmen lyder godt uansett. Vi hører om vi også bruker innestemme i denne salen her. Fordi at dette dreier seg faktisk om en bred enighet om tiltakene på Storskog. Men det neste er at det er bedre å ha aktivitetstilnærming enn en passivitet i mottakene. Der følger ikke regjeringen opposisjon, president. Det er Stine Renate Håheim, det heter Heidi Greni. Håheim hadde ordet to ganger tidligere, får ordet til en kort merknad. President, innestemme er ikke min sterke side, men jeg skal forsøke etter det gode innlegget fra mine foregående taler. Bare et
er litt usikker på om jeg skal tillate med det, men prøve å komme med noen gode råd om strategi til Høyre. For hvis Høyre er veldig bekymret for at det sendes signaler, så bør man ikke mistenkeliggjøre det som er en merknad og rope ut i hele verden om hva flertallet på Stortinget mener. Det er greit at regjeringen av og til er forvirret om hva de selv mener, men jeg tror saken er tjent med at man heller ikke sender feilaktige signaler om hva opposisjonen mener. Og hvis man er bekymret for signaler, så må man gå i seg selv, for det er et enstemmig storting som har vedtatt at vi vil ha økt bruk av midlertidige arbeidstillatelser og bedt regjeringen om å komme tilbake med nye kriterier. Det er Heidi Greni. President, takk for en god debatt. Det meste av debatten har gått på merknaden om midlertidig arbeidstillatelse. Og jeg håpet jo at debatten da skulle avklare hvem mindretallet egentlig mener med den merknaden om midlertidig arbeidstillatelse. Arbeiderpartiet har heldigvis klargjort at de fortsatt står sammen med oss i kravet om identitetsavklaring. De andre har ikke gjort det. Jeg er fortsatt like klok på om de mener det skal være en automatisk arbeidstillatelse så snart du har levert en asylsøknad, om vi skal gå bort ifra kravet om identitetsavklaring, og hvilke eventuelle andre krav vi skal stille for at du skal kunne få en midlertidig arbeidstillatelse. Jeg må også stille meg litt undrende til hva stor tro mange har på effekten av dette her. I mine øyne er den største utfordringen vi har, og som vi burde diskutere, er hvordan vi skal få dem med arbeidstillatelse ut i arbeidslivet. Det er ikke slik at det står 100 000 ledige jobber som de kan hoppe inn i, dem som har fått midlertidig eller varig arbeidstillatelse. Dessverre så er det en stor utfordring å skaffe arbeid også med varig arbeidstillatelse. Og hvis det menes at de skulle ha automatisk arbeidstillatelse snart de melder seg som asylsøkere, så står jeg fortsatt fast på at det vil være å sende et helt fel signal i dagens situasjon. Bare se den debatten vi hadde her i salen i går. Jeg er også forundret over Fremskrittspartiet som understreker viktigheten til tidlig språkundervisning, samtidig som de nå kutter antall timer det skal undervises i norsk på asylmottaket. Jeg tror den språkundervisningen som kommer også mens de er i søkeprosessen er utrolig viktig for integrering i samfunnet. Det som er løsningen er jo raskere saksbehandling, og som statsråden påpekte, raskere bosetting. Og da er det forunderlig at regjeringen ikke vil fullfinansiere kommunene, og at de ikke vil sørge for større tilskudd til boligbygging. Det vi får tilbakemeldinger fra alle kommuner, det er det en ting som hindrer oss i å gå for mer bosetting, og det er at det er kun 90% av kostnaden ved bosetting som er finansiert. Det er det vel enighet om gjennom beregninger fra teknisk beregningsutvalg. Løsningen er å fullfinansiere kommunene, slik at vi kan få bosatt mye raskere. Det er det store utfordringen i denne saken. Ingen flere har bedt om ordet, og debatten i sak 3 er avsluttet. Sak 4. Stortingets vedtak til lov om konsortium for europeisk forskningsinfrastruktur, Erik Lova. Lovvedtak 1, 2015-2016, jamfør innstilling 23L 2015-2016 og Prop. 157L 2014-2015. Ingen har bedt om ordet, og debatten i sak 4 er avsluttet. Sak 5. Stortingets vedtak til lov om endringer i yrkestransportlova, lovbrottsgebyr, knyttet til tildeling i tjenestekonsesjonskontrakter. Lovvedtak 2, 2015-2016, jamfør innstilling 22L 2015-2016 og Prop. 138L 2014-2015. Ingen har bedt om ordet, og debatten i sak 5 er avsluttet. Sak 6. Stortingets vedtak til lov om fastsettelse av referanserente. Lovvedtak 3, 2015-2016, jamfør innstilling 30L 2015-2016 og Prop. 142L 2014-2015.
Ingen har bedt om ordet, og debatten i sak 6 er avsluttet. Sak 7. Vedtak, Stortingets vedtak til lov om endringer i finanslovgivningen med videre lovvedtak 4-2015-2016, jamfør innstilling 30L-2015-2016 og Prop. 142L-2014-2015. Ingen har bedt om ordet, og debatten i sak 7 er avsluttet, og det vil bli ringt til votering.
Da er vi klare til å gå til votering. Sak 1. Innstillingen refereres. Som nytt medlem av Kringkastingsrådet i stedet for Erlend Grimstad velges Torvild Sveen Gjøvik. De stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Sak 2 var interpellasjon. Sak 3. Innstillingen refereres. Vedtak til lov om endring i introduksjonsloven. Tiltak for økt gjennomførings av plikt til opplæring og kvalifisering. Store bokstav A er opptatt. De som stemmer imot bes reise seg. Ingen er reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Det voteres over lovens overskrift og loven i sin helhet. De stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Loven for taket blir satt opp til et andregangsbehandling i et senere møte i Stortinget. Store bokstav B er opptatt. De stemmer imot bes reise seg. Enstemmig vedtatt. Sakene 4-7 er andregangsbehandling av lovvedtak 1-4. Det foreligger ingen forslag til anmerkning, og Stortingets lovvedtak er dermed bifalt ved andregangsbehandling og blir å sende Kongen i overensstemmelse med Grunnloven. Sak 8 er referat. Referatet er omdelt på representantenes plasser og publisert på Stortingsappen. Presidenten refererer ved sakens nummer og forslag til vedtak. 59 foreslås sendt Finanskomiteen, 60 foreslås sendt Helse- og omsorgskomiteen, 61 foreslås sendt Kommunal- og forvaltningskomiteen som forelegger sitt utkast til innstilling for Justiskomiteen og Utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før innstilling avgis. 62 foreslås sendt Næringskomiteen. Det anses vedtatt. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noe ord før møtet er hevet. Møtet er hevet.